3, 2, 1, velkommen til Nordpodden, Are Sørberg. Takk for det, fint å komme. Det jo, jeg bor jo ikke så langt unna her, så det kjekt å være med på lokalpodda. Ja, vi jo naboer egentlig. Ja. Sambygninger nesten. Ja, det jo litt, dessverre, Elverum jo litt lillebror til Hamar, men vi prøver å krabbe oss opp. Det sikkert slått sammen alt, det ikke? Ja, det blir vel om noen år. Ja. På tur hit fikk du tatt en tur innom stupetårnet der på her, eller? For du jo selveste sløseriombudsmannen. Ja, ja. Sløseriombudsmannen. Ja, for den som ikke kjenner til det, jeg regner med alle kjenner til det. Du har jo vært liksom på Wolfgang, og altså, du har blitt en sånn kjendis. Jeg har fått en egen Wikipedia-side. Det var steg inn I kjendisverdenen, altså. Det litt kult. Og det ikke jeg som har laget den. Jeg har laget den ikke for selvskryt. Så, ja, nei, men det var morsomt. Du jo enormt samfunnsengasjert rundt dette med sløseri, og det viser her forhold til hva du deler på din Facebook-side, Sløserommånden. 89 000 følgere. Det er bøst. Ja, jeg føler jeg har finnet et sånn lite vakuum her, hvor folk tydeligvis interessert I sløsing. Store svarte hull, det ikke noen prat på, så ikke fysikere, eller sløseri. Ja, det vi har et slags sånn sort hull, ja, selv om et sort hull, det jo, man kan ikke se inn I det, det drar lyset til seg til og med. Ja. Jeg prøvde å lese noen bøker om fysikk, jeg kom litt ut I det, men jeg falt av, men... Nå begynner vi med avsporinger. Ja, det bra. Vi sporer av. Det sånn det skal være. Ja, nei, men Sløseriombudsmannen jo da en Facebook-side som inspirert av Svenske Skattebetalerforeningen som hadde den første Sløseriombudsmannen der. Så var det jeg og noen kompiser vi likte å snakke om. Vi syntes det litt morsomt å tulle om alt mulig rart staten bruker penger på. Ja. Så hadde vi sett den svenske Facebook-siden og sett den blitt populær, så tenkte vi at det går kanskje an å lage det her I Norge også. Veldig, veldig fornuftig å gjøre, og se, du har jo voldsomt engasjement, og du tar jo vanvittig mye interessante saker, der det forsvinner penger ut I det sorte hullet, som jeg ikke trodde skulle være sant. Nei, altså en av første tingene våre, det var jo... Det var vel I 2014 den Facebook-siden ble startet. Det var jo I stupetårnets, vi på Hamar nå. Ja. Hamar, innlands, Hedmarks hovedstad, hvor det var stupetårnet på Hamar som ble veldig kjent på den tiden. Som det skulle koste en drøy million fra starten av. Som det er jo nok I seg selv, vil man tro. Men det skulle jo være arkitekttegnet, veldig flotte greier. Ja, for det hjelper ikke bare å hoppe fra det. Nei. Nei, vi må jo ta bilder av det på Instagram også, så og da, det går ikke an, da det ikke nok å bare klatre opp på noe gamle paller. Men for å gjøre det kort så ble vel den 1,5 millioneren til 27 millioner til slutt. Mye forskjellige uforutsette ting som skjedde med stupetårnet. Skikkelig altså fra 1,5 til... 27, det uforutsett. Ja, det var en stor, det var en veldig komplisert konstruksjon som skulle flyte på Mjøsa. Det blåste av gårde, og det trengte varmekabler. Og jeg tror de faktisk har en sånn serviceavtale med noen I Kristiansand som kjører opp hit en gang I kvartalet for å ha service på varmekabler og sånne ting. Så jeg burde kanskje sjekke hvor mye det koster med strømmen der nå. Det litt interessant, og så du, Kristiansand, det var greit. Kortreist, det viktig. Ja, ja, nei, men så det var på en måte, da kan vi si sånn, det var her det startet på Hamar, det var stupetårnet som var den store greia helt I starten. Yes. Og jeg hadde jo en kåring, årets sløsekommune. Oi! Og det var Hamar som vant det første året, blant annet med stupetårnet, så det var morsomt at han... Det var vel både han Busterud og han andre som var ordfører en stund, som det var begge var vel merskyldige der. Så ja. Jeg tror det var han Busterud som han var ikke så veldig glad I. Synes ikke det var så veldig seriøs Facebook-side, så ville ikke svare så veldig mye på det. Nei, det var ikke lett å få I tale der. Nei, det var ikke det. Men ja, Hamar har vel sånn stort sett klart seg. Det er jo ikke sånn at livet på Hamar har raknet fullstendig. Kommunen klarer seg noenlunde den, tror jeg. Ja.
det er jo tilflytting og noenlunde grei vekst der. Men det er flere av de andre kommunene som omtalte i den der sløsekommunekåringen som virkelig har raknet for. Det var en kommune oppe i nord, de lånte en milliard for å bygge noe fancy badeland og greier. Milliard? Ja, mer fancy badeland enn det som finnes i Oslo for eksempel. Ok. Og nå er det sånn, nå må de liksom sette dobbelt bleie på de der på sykehjem, for de ikke har tid til å skifte. Oh. Så det kan virkelig gå gærent. Og så lager du svømmeanlegg til en milliard, så vil jeg tro at vedlikeholdskosten og driften på det er ganske bøs. Ja, og problemet er jo at det er jo gratis å låne penger. Da. Det er jo omtrent null rente nå for kommuner. Så det er gratis å låne penger, og i starten er det jo ikke så mye vedlikeholdskostnader. Så, neste generasjon må ta den. Ja. Så det er noen enorme sånne lånefinansierte investeringer som blir dyrt å vedlikeholde om noen år rundt omkring i Norge. Er det en sånn mannegreie at vi skal sette en sånn bauta? Jeg skal bygge Norges dyreste stupetårn, jeg skal ha verdens største badeland. Og så er det, sånn, er det et eller annet sånn, er det det som driver menneskelig natur til å sløse penger? Det kan jo være det. Det er litt sånn ufint å snakke om motivasjon til folk, for man vet aldri akkurat hva folk tenker inne i huset sitt. Men hvis du er politiker nå, så er det jo... Du vil jo ikke turt å sette opp en statue av deg selv. Det blir litt for ufint. Ja. Det får du høre. Men hvis du klarer å være hjernen bak et flott signalbygg, så kan du jo bli husket. Og det vil jeg jo mistenke at noen tenker. Jeg kan som sagt ikke påstå akkurat hva intensjonen til folk er, men det tror jeg er en greie. Ja, for det må jo være noen menneskelig greie. For jeg har ikke tro på at mennesker er i sånn sløsing. Jeg tror ikke folk er onde at de gjør det. Nå skal jeg gjøre dette for å skade mennesker. Det er ikke, på en eller annen måte så motiveres vi menneskene. Ja. Som gjør... Sånn er det nok. Jeg leste også i starten da jeg hadde en Facebook-side, en artikkel jeg ble veldig fascinert av, for tidligere hadde jeg nok noe mer naiv tro på politikerne. Her er det flinke folk som vil vårt beste og forvalter pengene våre med god samvittighet. Jeg husker jeg leste en artikkel som heter «I badeland der alt går an». Ja. Det er vel ordspill på «I bakvendt land», ja. Som handlet om to kommuner på Nordvestlandet, som hadde en sånn utrolig barnslig rivalisering. Sånn er det jo her i Hedmark delvis også. Vi i Hedmark klarte å komme oss unna med null kommunesammenslåinger, fordi ingen liker naboen sin, selv om det var bittesmå kommuner, som egentlig kanskje var de som staten mente burde slå seg sammen. Men i hvert fall, det var et par kommuner på Nordvestlandet, hadde en utrolig barnslig rivalisering, om hvem som hadde det flotteste ditten og datten, og ene bittelille kommunen oppi der, de også skulle bygge badeland til 300 millioner eller sånn. Og du skulle tro at det var fint for nabokommunen, kunne jo kjøre et par mil, og så stikke og bade, kjøre vanskelig digg. Tippt opp. Kjempefint, du slipper å betale for det, men du får nyte av det. Det er litt sånn vi elver med henne, vi kjører til Ankerskogen og kjører vanskelig her. Ja, ja. Jeg synes det er morsomt å kjøre vanskelig og slå alle ungene på den der timingen. Ja. Ja, veldig, veldig, veldig morsomt. Men det de reagerte med, nabokommunen reagerte med der, det var at ikke faen om de skal ha bedre badeland enn oss. Vi skal også bygge et badeland til 300 millioner. Så det gjorde det. Så nå er det to sånne små bygder ute på Vestlandet. Begge har kulere badeland enn det som finnes i Oslo og Akershus, hvor det bor en million folk. Så det er sånn smålighet som kan være gjennomgående rundt omkring i Norge. Og vi så også noen litt spor av det. Det var jo en bok som het Stupetårnet. Stupetårnet faktisk. For en titel. Det skulle være en skjønn litterær bok, en helt fiktiv historie. Fiktiv? Helt fiktiv. Den handlet om en sånn fiktiv bygd hvor det var en sånn ordfører som hadde lyst til å sette spor etter seg, bygge sånn monument etter seg selv, sånn som vi snakket om. Ja. Kunne ikke sette opp et statue, men det endte å da bli et stupetårn som var det han skulle markere seg selv med. Så det var Arne Hjeltnes, han var med gutta på tur som skrev. Ja, ja. Den kom et par år etter den
Hamar-historiene. Da har det skapet litt medverdi, da. Det blir noe industri rundt det, trykking, buksalg. Ja, jeg vet ikke om, det, jeg vet ikke om Hamar fikk så mye av de pengene. Jeg tror ikke det var noe trykkere her på Hamar, men ja, det burde du kanskje krevd. Ja, ja, royalties. Men han påstod vel aldri at det var nøyaktig slik det skjedde på Hamar, men det lå jo i korten at det handlet egentlig om Hamar, og det var en sånn historie med en, ja, en politiker som ønsket å... sette spor etter seg selv og bli husket for fremtiden. Og noen visionære PR-folk som hjelper ham da med å markedsføre det, og noen litt tafatte byråkrater som ikke klarte å sette ned foten. Så det er sånn, en morsom bok for å tenke litt på dynamikken i hvordan pengebruken fungerer. Du jobber jo veldig mye med dette her, med CD og dele artikler, og du skriver jo artikler også. Men står du veldig, for du pratet på at du leste en artikkel om dette her, står du veldig alene, eller føler du at på en måte Presse-Norge er på CD og er flink å dele informasjon om sløseri? Jeg synes det skrives veldig mye bra om sløsing. Det burde sikkert blitt skrevet enda mer, fordi de sakene som lages er ofte av de som får mest oppmerksomhet. Ja. Jeg synes det er litt morsomt å scrolle nedover ting som for eksempel VG Aftenposten deler. Det som har å gjøre med misbruk av skattepenger kan jo få 100 ganger så mye oppmerksomhet som saken over og under. Ja, jeg klikker veldig rett på det. Ja, så, og det er jo en grunn til at jeg har fått så mye følgere også. Ja. 89 000 følgere, og det handler jo stort sett om å bare dele jo stort sett andres artikler ja. Med en liten spydig kommentar innimellom. Yes. Så det er tydelig at det er kjempemarked, for jeg synes de fleste avisene har noen flinke folk, selv VG og Dagblad, som ikke akkurat er det de satser på. Nei. Så jeg tror ikke problemet er ikke at ting er hemmelig i Norge. Journalistene skriver om det, og det er, staten er flink med åpenhet. Man kan lese alt, lese statsbudsjettet, du ser hva folk bruker penger på. Du kan be staten om innsyn i hva som brukes på, og du får svar stort sett. Så største utfordringen er egentlig bare at folk skal bry seg om det, tror jeg. Ja. Så du har et ganske greit forhold til på en måte reporter og journalister og kan hente ut informasjon sammen der? Ja, jeg har ikke sånn enormt, men det er noen journalister her og der som har skjønt det at hvis de sender meg en liten melding om at her er en artikkel som kan være relevant for meg å dele, ja. Og jeg deler den, så får de jævlig mye klikk inn på siden sin. Så jeg synes det er veldig kult hvis jeg kan bidra på den måten, og kanskje motivere flere til å skrive om det. Og det er jo litt sånn økonomien funker i aviser, at journalister blir målt på hvor mye klikk de får. Så klart. Og man skal ikke jakte til klikk sånn helt uten mål og mening. Men det er jo klart det er pluss for en journalist, hvis man klarer å skrive en nøkter, en fin sak om offentlig pengebruk, og samtidig får mange klikk på det, så vil jeg jo tro at da blir det mer sånn journalistikk, så det er jeg veldig glad for hvis jeg kan bidra med det. Og så har det også vært, jeg har fått veldig mye tips, tips som kanskje ikke jeg har tid og ressurser til å følge opp, så jeg har prøvd å sende saker videre til andre journalister. Ja. Noen ganger, kanskje litt forskjellen, men noen ganger så har det blitt artikler ut av det også. Ja. Så det er veldig, veldig morsomt. Du har jo holdt type foredrag litt rundt omkring, og har du vært TV, og har du fått greit med oppmerksomhet for den jobben du gjør? Ja, nå har jeg kunne sikkert prøvd å tyne mer ut av noen eventuell kjendisrolle her, så jeg har ikke oppsøkt det så veldig, men det har jo vært hyggelig å være med på noen podcaster, og ja, det å være med å snakke her og snakke med journalister, det er jo noe å... Ja, det er jo noe å lære seg det også. Ja. Jeg har ikke vært på noe TV. Det var en morsom sak i sommer. Jeg ble invitert til å være med på... hva er det det heter? Var det Dagsnytt 18? Det der radioprogrammet som vises på TV også. Ok, ja. Det var en litt morsom sak, for da skulle vi snakke om... Jeg tror ikke vi trenger å ta hele den der greia med kunstnere som ble sure på meg. Det har jeg snakket om i noen andre podcaster, og det er litt sånn meta. Men det er langt sagt. Rumpemalere? For å gjøre det, jeg fant en video med noen kunstnere som fikk mye penger og gjorde mye rart, og det gikk viralt.
så ble jeg da invitert til å snakke om det her på, hos NRK. Etter at det har blitt en del diskusjon om scenenekt, og mange av de kunstnere som på en måte ønsket at jeg helst ikke skulle få møte opp noe hos det, snakke noe hos det. Ja. Og da ble det jo en prinsipiell diskusjon om scenenekt og ytringsfrihet, som det var veldig mange som meldte seg på. Ja. Forskjellige kommentatorer i forskjellige aviser, så det var litt morsomt å se hvordan det utspilte seg. Så ble jeg da invitert av NRK til å være, komme der og snakke med noen av de kunstnerne om scenenekt. Og jeg var på stranda her på Osensjøen, så det var litt sånn kinkig å ha live-debut på NRK hvor jeg med headset mens jeg var på stranda. Men jeg tenkte, hadde ikke et fint stupetårn å sitte på liksom? Nei, der har det veldig fin og lang sandstrand uten stupetårn, men det kommer folk dit og bader uten stupetårn. Altså, ja, altså det er kongen. Men jeg tenkte at det her er så morsom ting å snakke om. Og så er det også en sak at skal du snakke om boykott og scenenekt, så er det litt dumt å trekke seg fra det. Så jeg tenkte, her må jeg bare si ja, ja, og så la det stå til. Og jeg tror jeg klarer å få fram noen penger. Det som skjedde da, det var jo at 10 minutter etterpå så fikk jeg en tilbake telefon igjen for NRK, hvor de sa at hun som egentlig skulle snakke med meg om boykott, hun hadde boykottet det siden det var meg. Så da ble det ikke noe debatt. Da har du gjort noe riktig. Ja, det var veldig morsomt. Da har, du gjort noe riktig når de boykotter deg. Og det synes... Ja, jeg satt litt stille i båten hele sommer, men det var... Jeg tror det var veldig mange som ble merket at det var en ganske gæren gjeng som ikke kunne oppføre seg. Så synes jeg kom ganske greit ut av det bråket i sommer. Det var jo noen som prøvde å gjøre meg til en... Så veldig sånn slem fyr ingen skulle snakke med. Okay, men, ja. Men jeg synes det slo litt tilbake på det. Og det rimelig ble, spesielt hvis du på en måte tar tak i sløseri, altså misbruk av statens eller penger våre, skattepenger, og du prater om det, og så skal du være slem. Ja. Men der blir jo alt, sånn er det jo stort sett alltid, at hvis du skal snakke om at noe er sløsing, så tråkker man jo på noen tær, for det er alltid noen som jobber med det jeg mener er sløsing. Ja. Men stort sett så tolererer folk det. I den grad noen svarer på kritikken, så vil du kanskje, hvis noen mener at de har sagt noe urimelig, så kan man prøve å rette på det. Absolutt. Eller forklare hvorfor det er god pengebruk. Men andre vurderte at det var, man skulle heller bare boykotte og bare si at det her skal man ikke snakke om. Men det virket som folk i Norge skjønte at det, sånn skal man ikke gjøre det. Så det synes jeg var happy ending. Har du gjort noen tanker rundt sånn demokrati på det, akkurat den biten der, at hvis politikerne våre, da, eller de som sitter på pengesekken, driter seg ut og det ikke blir forfulgt, altså, vil ikke det egentlig skape litt sånn effekt som gjør at folk ikke behandler skattepenger med respekt da? For på en måte hvis jeg vet at det slipper, ja, vi kan justere litt og vi legger, altså, er fallhøyden for liten for dem som styrer pengesekken? Det er veldig sjeldent at noen får noen konsekvenser. Jeg prøver å bidra litt med dårlig omdømme da, ja. men det er jo tydeligvis ikke nok for å stoppe det. Men nei, jeg vet ikke helt hva mer jeg skal si om det, altså, for det kan hende eneste måten å løse problem på er å senke stillingsvernet, at noen faktisk må få sparken, men det krever jo på en måte en ganske sånn generell lovendring i Norge, ja, som drar med seg en del andre ting. Så hvis de her skal få lavere stillingsvern, så vil det gå ut over andre folk i vanlige arbeidsplasser også. Ja, ja. Så det er litt komplisert akkurat det der. Ja, for det magiske er jo på en måte at hvis du har et selskap, og så bommer du på budsjettet ditt da, altså du bruker penger feil, som igjen får følge at du kludrer med skattepenger du skal betale inn til staten, så er det brødvann. Ja, ja. For da blir du straffet. Og det kan være ganske mye mindre beløp på. Altså, det trenger ikke være 20 millioner, liksom. Altså, du skal være litt forsiktig med akkurat den der. Det er litt, er det likhet? Det burde jo være en slags sånn symmetri i det her, at det er likt for den som betaler penger inn og bruker penger ut. Ja.
Men det er jo klart at du får mye strengere straff om du holder unna 27 millioner skattekroner, om du klarer å holde det unna staten, enn om du roter det bort på andre siden. Ja. Nå har du klart at mye av penger som sløses bort er jo, det kan hende være en god hensikt, men man gjorde ikke jobben sin ordentlig. Det er jo ikke helt, det er jo ikke nødvendigvis bevisst svindel. Nei. Men du var inne på noe som jeg ikke helt svarte på, det med at ikke, for det er jo ikke kommunen som har, kommunens folk som har vært og bygd disse stupetårnene, det er jo private entreprenører. Ja. Og du spurte vel, ja, hva med de? Hvorfor må ikke de betale? Mm. Jeg tror kanskje akkurat med stupetårnene sin del, så måtte de betale et par millioner, så det reduserte kostnaden litt for Hamar. Ja. Men det er en generell, det er et veldig bra spørsmål det. Og jeg tror det går an å, når kommunen setter i gang et sånt anbud, så tror jeg de kan spesifisere det, at det her må dere ta risikoen. Men av en eller annen grunn så gjøres ikke det så veldig ofte. En annen sånn ting som jeg synes var morsomt å følge med på, det var, ja, i hvert fall for noen år siden, så prøvde jeg å holde følge med Norges dyreste skattefinansierte utedasser. Utedasser? Utedasser. Veidasser. Jeg husker nå, vil du ha mer kaffe? Ja takk, det er noe annet. Da jeg vokste opp så hadde naboen ute da, så det var på en måte en sånn plankebu, og så var det, det er bare med piler mot, ja. Og så var det skøre høl i noen planker som du satt der på, og så på vinteren så var det da sånn issepor da, som ikke ble frøst fra streba der. Det er jo en utedass, tenker jeg da. Ja. Men der har vi kanskje gått videre. Du, bare en digresjon da, kunne få med han Thor Gotaas på podden, han har skrevet bok om norske utedasser. Nice. Ja, han er fra Brumunddal. Ja, men han er ikke rett å få tak i. Nej, det är säkert inte. Nej, jag tror jag har mail eller mobil eller någonting. Jag har prövat så för det är ju helt tragiskt när vi sitter här på inlandet. Och han är med på mycket andra så jag borde absolut prövat att fånga en annan för det är en artig type. Ja, han har bara fast telefon. Det snackade han om i en annan podcast så ja. Ja. Men ska vi se, prova dra det här tillbaka. Jo, utedass. Det var ju ja, jag husker jag skrev om det här tidigt, då var det gulddassen och miljondassen. Det var två dasser uppe i norr. Og så fikk vi jo de, når du kjører ned mot Oslo herfra, vi er jo nå på Hamar, kjører E6 sørover, så er det sånne røde klosser, ser som sånn tyttebær langs Mjøsa der. Får lyst til å gå og drite hver gang jeg ser dem, det er jo så for vakkert. Ja, vakkert det, men de hadde rekorden en stund. Oi. De kostet, ja, vet du hvor mye kostet for hver av de? Det var 6,5 millioner for hver. Per dass? Per dass. Har du tatt med asfalteringen? Da kommer sikkert lomma ved siden, og det er bare dassa sikkert, sånn 6,5. Nei, jeg er ikke helt sikker. Det er mulig det var det der bordet ved siden der. Og, ja, ok. Ja, ja. I hvert fall. Men det var da den dyreste for noen år siden. Det her har tatt helt av. Den er for lengst passert. Så de har toppet det? Ja. Men i den der dassinteressen her, så kom jeg over, det var et museum, Kistefossmuseet på Jevnaker, tror jeg det er. Ja. Det er en sånn privat stiftelse som har et kunstmuseum, og de skulle lage en veldig ambisiøs dass, som jeg tror den kostet 10 millioner. Eller, nei, der var historien at den skulle egentlig koste 3. Det var avtalt den skulle koste 3 for dassen. Snekkeren sa 3. Ja, og så var snekkeren ferdig, og da sa han, sorry, det kostet 10 der. Det ble litt dyrere enn vanlig. Det gikk i dass. Ja, det gikk i dass. Men der stod det på sitt, og da sa de avtalen var det skulle koste 3, da betaler vi 3. Ja. Og det var rettsak og greier da, og det endte jo med å avtale der, avtale. Ja. Ja, for jeg tror som privatperson, hvis jeg hadde kunnet snekkere, og skulle inn og snekkere på huset ditt, så jeg har hatt en podcast om det med en advokat her, men jeg tror at du har et avvik på 10%, og så må det på en måte varsles inn, og så er det en helt annen prosess etterpå. Så i forhold til det anbudet jeg har gitt, så må jeg forholde meg til, altså jeg kan ikke bare komme og sette nytt kjøkken og til, så si at det er 100 000, og så sender jeg faktura på 250, og så regner man at det går bra. Det funker ikke, i det sivile livet i hvert fall. Da. Nei, det kan enda følge samme regler her, bare at du slipper de 10% 14 ganger, da, så blir det ganske mye likevel. Ja. Jeg vet ikke akkurat hvordan det funker. Men som en sånn motepol til den der Kistefoss-dassen, på, ja. Som sikkert, jeg har hørt at den var litt utrolig fin, så jeg har lyst til å dra litt bare for å gå på dass der. Men en av de siste tingene jeg skrev om, det var en ny veidass. Jeg tror det her er nå Norges rekord. Den var oppe i 41 millioner. Nei! 41 millioner. Da er det 100 toaletter og... Nei, det er ett bygg. Jeg tror det var
tre avloker, om det er herre-dame-handicap, eller hen, jeg vet ikke. Men jeg tror det var tre avloker. Og så var det også en sånn rekke med noe tak som du kunne sitte og spise under, da. 41 millioner. Og det var en sånn greie, for det på bare to år siden så skulle det koste 20. Jeg tenkte det var egentlig nok da, for å tre dasser, men den plutselig oppe i 41, og det på en måte ingen forklaring. Det journalisten spurte, var ikke dette jævlig dyrt da? Og han svarte, ja, det synes du kanskje. Tenk hva du vil. Sånn. Nei. Ja, ikke noe svar. Men nei, så det... Det som er litt magisk også, altså, nå er jeg jo litt sånn inhabil, men jeg synes jo på en måte generelt Norge er et ganske vakkert land da. Så å ha noen arkitekter som pryder landet med, altså, er det ikke egentlig bare å få den dassen bakom en allerede pen fjellvegg eller noen trær, altså hva er poenget? Altså, sånn som nedpå der da, Mjøsa og utover, det er ganske fint der egentlig utgangspunktet. Ja. Så det er liksom ikke sånn at det var fint på Mjøsa, for der var det en fin dass. Det er jo ikke det som på en måte øker livskvaliteten til borgeren da. Nei, det er jo sånn gjenganger. Altså grunnen til at siste dassen vi snakket om ble så dyr, tror jeg, det er at den er del av en sånn prosjekt som heter Nasjonale Turistveier. Og jeg kan jo bare mistenke at de som jobber med å bygge ting i forbindelse med det, de vet at det ligger en sånn enorm pengesekk bak der, og ingen kommer til å si nei. Så da kan du bare slippe opp litt, det blir dyrere, det blir dyrere. Ja, for min første tanke er jo med den flotte naturen vi har i Norge, så heller få den dassen til å stikke seg minst mulig ut, altså få skilt inn så vi får brukt den toalettet, og at vi har den muligheten når vi reiser. Men hvis du er turist i Norge, så er du naturen, vil jeg tro. At det er kanskje det du er ute etter å se da. Ja, det har jo pleid å være en sånn tanke at altså i andre land, en nasjonalpark i USA for eksempel, der er det jo hoteller inne i nasjonalparken, veier på kryss og tvers, men i Norge så skal jo det vernes, det skal ikke gjøre så veldig mye inn der. Vi liker at naturen vår er ganske uberørt. Ja. Men nå, det her ble jo litt avsporing fra det vi snakket om, men det her føler jeg liksom sklidde ut litt de siste årene med vi ser på MDG for eksempel. Hvem er det? Har du hørt om det? Jeg tror det står for Miljøpartiet, det grønne. Nei, men Det er, vi kan prate om det etterpå, men det er vakkert. Ja. Men det her nå er ikke nødvendigvis de som har ansvaret for akkurat det der veiprosjektet altså. Det er jo litt mer faktisk FRP som har holdt det, men nå er det bare sånn helt generelt, en generell observasjon at slik MDG startet, det ble jo kommet ut av Framtiden i våre hender. Framtiden i våre hender, sånn forening. Okay. Forening for... Da ble det bare dyrere og dyrere. Ja, nei, men egentlig faktisk Framtiden, det er en sånn, tenk deg litt sånn 80-talls folk som av prinsipp bruker tøybleier og sånn bære på, sånn ta med seg bære på oss. Hippier? Ja, litt sånn ressurshippier som skal tenke på ressursbruk og sånn, greit nok. Kjører en veldig gammel bil for ikke du vil ha nye av prinsipp. Det var på en måte sånn MDG var, at man skal ikke bruke så jævlig mye ressurser, fordi det tyner jorda for, ja. Mens nå har det på en måte snudd, og alt nå skal naturen reddes ved å rive ned alt som ikke er helt moderne, og alt skal bygges nytt. Du skal bygge en sånn perfekt glassdass som kanskje har solceller på taket, da, i stedet for å ha den der trebua som stod før. Og ja, i Oslo, alt skal rives opp og bygges på nytt, for da blir det 2% mer energieffektivt. Så regner ikke på mye energi vi bruker for å bygge det opp, liksom. Ja, jeg tenker det viktigste for å begrense ressursbruk er å kanskje la ting leve litt lenger. Da. Selv om et bygg ikke ser så sexy ut, så kunne du trenger ikke å rive ting som er 25 år gammelt for at det ikke ser helt hippt ut. Men nå stopper du kort da, for nå prater du logikk. Ja. Det kan vi jo bare hoppe og drite. Altså, gallopiggen da. Tror vi er på samme siden der at hvis du setter en jævla nice dass for 40 millioner oppe der, så blir ikke gallopiggen noe vakrere. Nei, det er ikke det jeg kommer for å se på i hvert fall. Nei. Men det har jo også kommet til Fjellheimen, det grann der. De gamle DNT-hyttene har jo vært veldig sånn
veldig enkle, veldig trøyste. Ja. Her jo folk som har gått og bært opp elementer og sånn, men nå det jo noe helt annet. Nå det jo Snøhetta som har arkitekter som har tegnet det, og det flyr inn med helikopter for at det så stort og tungt og betong fancy. Så ja, det en sånn interessant trend som jeg føler ikke som veldig mange snakker om, for det, MDG nå noe helt annet. Altså, de skal rive ned alt, bygge alt på nytt. Og, så, ja. Så det ikke noe at de lager nytt, og de river ned ting som funker, som funksjonabelt? For å lage et eller annet som ser kulere ut? Ja, for eksempel i Oslo, den der lille gata foran Saga Kino der, hvis du har kjent. Der var det noen rekke med noen trær før. Ja. Rev opp alle trær, rev opp asfalten og hentet noen sånn brostein fra India og Kina som var jo veldig eksklusiv. Da. For det, ja, det koster jævlig mye. Jeg tenker, Kina, det et stykke dit altså. Ja, skal du frakte stein fra Kina med båt, liksom, i stedet for å... frakte stein til Norge? Ja, men den asfalten som var det, var jo litt sånn hølet, og det var jo ikke så lekkert, liksom. Men ja, men nå skal ja, man skal... Det går an å reasfaltere, og så går det bare å frese og legge opp på. Men da bruker du petroleumsprodukter. Ja, så de båter som går på råolje over, de bruker ikke det sikkert. Ja, men, det et annet regnstykke, det. Det er ikke vårt CO2-regnskap, for det er ikke våre båter. Så det er viktig å skille på det? Det er blitt veldig viktig å skille på. Ja, det er nok en konkurranse det, hvis du er politiker og skal møte noen i Nordisk Råd, for eksempel. Ja, ja. Skal du møte noen svensker og dansker, så er det nok litt sånn skryting det, at du kutta. CO2-regnskapet med 5%, de er klart 10%. Selv om det var at det er mye triks du kan gjøre da, for å få CO2-utslipp over på andre land. For eksempel på, jeg har vært litt opptatt av det med biodrivstoff. Ja. Du må jo, staten tvinger jo bensinstasjoner til å blande inn biodrivstoff i all bensin og diesel. Ok. Og det gjør at det, rein CO2-utslippet sånn det måles av staten, det ser mye bedre ut da. Ok. Fordi at etanol som er laget av lagner i regnskogen, det teller ikke inn der. Og dessuten så er det jo det som eventuelt er av CO2-utslipper og det teller jo inn på Brasil sitt forbruk. Så når du da tvinger selv til å fylle på 20% biodiesel, Da skaper du en jævlig økonomi for å dyrke rapsolje og sånn. I stedet for mat? Ja, rapsolje og sånn, i stedet for mat i Indonesia og Brasil. Det er bra det ikke er sult rundt i verden da. Ja, ja. Enda godt det. Så hogger du litt regnskog da, for å mette det markedet som, det kunstige markedet som politikerne våre har skapt, og så samtidig så kan jo, etter at den regnskogen hogges i Brasil, så kan jo vi fordømme de da, for at de har hogget regnskog, så... Da har du løst, det er skikkelig vinn-vinn-situasjon for politikerne, for da kan du både få mindre CO2-utslipp på vårt regnskap, selv om det for verdens sett er like mye, og så kan du fordømme andre politikere for at ikke de er like flinke. Så. Ja, og så er det bare, jeg tenker igjen, så vi har jo noen plattformer ute på kysten her, som pumper ut olje som lager diesel og bensin og sånne ting. Det tror jeg de fleste har fått med seg, ellers hadde vi sikkert ikke hatt det så godt som vi har det akkurat nå. Mm. Men da topper vi hele driten med å få det fra andre siden av kloden blandet ut med. Så vi har det egentlig ute på Nordsjøen, men vi velger å frakte det med båt fra type land som regnskogen, området rundt der, over hit for å blande 20% inn for at vi skal få bedre samvittighet. Ja, ja. Ok. Ja, det er det. Ja. Og det er jo litt av samme greiene med det. Nå har det vært flere sånne strøm, vært innom og snakket om strøm, så jeg trenger ikke å gå så mye inn på det, men akkurat det der elektrifisering av sokkelen, som det er så mye snakk om, ja. Det er akkurat det samme som det med triksingen med biodrivstoff, fordi at når du tar strøm fra Norge, ja. Får det ut til en oljeplattform, ja. Da vil jo ikke de brenne, sånn det er nå får jo de strøm i at de brenner den gassen som de henter opp selv. Ja, men den er ikke så mye utslipp på gassen, er det det? Ja, men det teller da, okay, ja. Regnskapet. For gass er ganske rent når det brenner, hvis jeg har forstått det rett. Men. Ja, men det går ganske mye strøm uansett, så det teller ganske mye inn på regnskapet. Men, så da forslaget er at du skal hente strøm fra fastlandet, ledninger ut dit, og da blir jo det null CO2-utslipp. Men den gassen som da ville ha blitt brent før,
Den blir sendt over til England eller Nederland. Og brent der? Som den brenner det. Og da, det ser jo veldig bra ut for Norges del. Da har jo vi kuttet vårt utslipp, men du har jo bare byttet... Du har jo bare byttet energikilde. Ja, det er samme moder jord vi snakker om, liksom det er samme planeten da. Ja, ja. Ja. Og med de nye kablene så kan jo vi ha den i en situasjon hvor vi tar så mye vannkraft ut til oljeplattformene, så nå trenger vi å importere det. Importerer vi det fra Tyskland og Danmark igjen. Nå har du da skapt en sånn sirkel da, hvor strømmen bare gått i en sånn sirkel, men så har du klart å trikse med papirene. Da, sånn at du så det er bare papirtriksing? Ja, stort sett det. Jeg hørte, det var en jeg hadde her, nå må ikke folk skyte med på det, men at ta tallet er veldig sånn røffelig, da, men at levetiden på en vindmølle er sånn røffelig 40 år, for du får noe tretthet i materialet og diverse, så må det da på en måte plukkes ned, og så bygges opp igjen da, på nytt. Men forhold til at møllene bare gikk 30% av tiden eller noe, Så var nedbetalingstida 70 år. Ja, riktig. Ja, og da... det kommer jo veldig an på hva akkurat strømprisen er, da. Så, ja, nå, okay, nå kanskje nå øker den på litt, da. Ja, det kan jo hende. Hvis du hadde akkurat nå kunnet sette opp en vindmølle og hatt den strømprisen som er nå, så kanskje det hadde kanskje vært en god deal, da. Men det er litt morsomt, for nå... Det er jo så mye snakk om hva skal være den nye oljen. Da nesten alle politikerne er jo enige om at nå skal vi trappe ned hente opp olje. Vi må finne noe annet. Ja. Og det her med vindkraft er jo det på en måte mest håndfaste som kommer. Mm. Men nå er det jo faktisk omtrent ingen sånne vindkraftanlegg under bygging i Norge. Har du råd med det? Ja, det er veldig, veldig brems på det altså. Så bra. Så det som skulle være nye oljen, det skal vi jo ikke holde på med. Så det blir litt vanskelig. Igjen, altså, som jeg har forstått det da, så for vindkraft så er det blant annet Danmark, England, Tyskland, Australia og USA hatt noen feilslåtte prosjekt med det før da. Og de har ikke fått det til å funke da. At de får ikke regnestykket til å gå opp. En er at strømprisene går veldig høyt opp, og så andre ting er at de sliter med å få en jevnt nok produksjon på strømmen. Da. Ja. Så det funker dårlig. Så vidt jeg har forstått, da, så er det der vindmølleparksystemet feilslått en del andre land. Men vi prøver igjen. Det er jo avhengig av å ha jævlig høy strømpris for at det skal funke uten subsidier. Og så er det lett å se seg blind på når du har et sånt prosjekt, så de sier at det her har så mye kapasitet. Det er en kapasitet på så mye megawatt. Men det er avhengig av at det faktisk blåser. Ja. Og det... kapasiteten, ja, hvis det er kjekt det liksom, hvis den kan yte så mye strøm hele tiden, men det gjør du jo langt fra. Ja, for det kan jo blåse for mye og for lite, og så det er jo, ja. Jeg blåser veldig mye, så kan de ikke produsere strøm der, for da blåser vel motor da. Ja, det er mulig. Og så det ene er, det er jo en ting, det er at du får ikke utnyttet den kapasiteten så veldig mye av tiden. Det andre er jo at du får ikke velge når du får utnytte det. Har du en demning, så kan du bare skru ned knappen av og på. Mm. Og når du ser at det er helt vindstille i Tyskland, da kan du slippe ut vannet. For da vet du at da er det i en knipe, da er strømmen dyr. Og når du ser på værmeldingen at nå blir det storm i Danmark og Tyskland i morgen, ja. da slipper du ikke løs det dyrebare vannet ditt. Da. Nei. Så det er en veldig styrke vi har i Norge. Så det å ha et vannkraftverk med x megawatt kapasitet er jo mye bedre enn å ha vindmøller med så mye kapasitet, både for at du jevnere kan utnytte kapasiteten og at du kan velge selv når du bruker det da. Jeg tror noen prater på det i forhold til teknologien går jo ofte fremover fra år til år, så mye det eksisterende vannkraftverket har utgangspunktet. Hadde du puttet noen kroner i de turbinene da, så kunne vi fått mer kapasitet ut av allerede eksisterende verk da, som også trenger oppgraderinger, så vi kunne allerede på en måte puttet noen kroner inn der, så har vi fått litt mer ut av det. Ja, det sies det. Men det har jo noen ulemper om å bygge nye vannkraftverk også, for ja. Men min besteforeldre hadde en hytte i Fyresdal i Telemark, hvor de fikk beskjed om at de måtte flytte hytta, for nå skulle sjøen stige 5 meter for mange år siden. Ja. Så ja. Men ja, vi har jo masse... Jeg tror du prater på turbinteknologien da, at du kan bytte ut allerede eksisterende turbiner i kraftverk som er da, og så får du mer strøm ut av dem kanskje, så kunne du hatt en oppgradering der da. Ja, ja, det...
Og en, men kanskje en ulempe med det å ha det strømkabelet nå, at det kan, hvert enkelt land føler nok ikke at... altså hvis det ikke hadde vært den eneste strømkabel mot utlandet, så ville jo hvert eneste land følt, følt på det behovet at man måtte ha god kapasitet selv. Ja. Men nå kan man ha... det er en sånn uttrykk, NIMBY, som er sånn «not in my backyard». Har du hørt det? Ja. Og det, det beskriver det greiene med at alle skjønner at man må ha kraftproduksjon. Ja. Det er bare at ingen vil ha det akkurat her, for her bor jeg. Ikke sant? Jeg har ikke lyst til å ha en demning her, for det, jeg har lyst til å gå tur langs den sjøen, eller jeg har ikke lyst til å se på noen vindmøller. Så det, alle vil ha kraftproduksjon, ingen vil ha det akkurat her. Nei. Og med de strømkabelene, det forsterker det greiene der, tror jeg, for da kan man bare tenke at ja, ja, men den strømmen, det henter vi fra svenskene uansett. Svenskene, de tenker at ja, de henter strømmen fra Norge uansett. Vi trenger ikke å bygge noen ting. Gjør ikke noe at vi stenger atomkraftverk. Det er jo så mye vann i Norge. Mens vi, ja, vi hvis alle tenker sånn, da, så da vil jo hvert eneste land bygge ned sin produksjon, ja. Og da blir strømmen jævlig dyr. Og det er jo på en måte det som har skjedd nå, da, at Tyskland og England har på en måte kjørt det løpet noen år før oss. Tror du de prisene vi har nå har kommet forbi? Ja, jeg tror det. Jeg kan ikke skjønne hva som skal motvirke det. Det kan jo hende det blåser jævlig mye, eller kommer mye nedbør neste år, men sånn på veldig lang sikt så, så har jo hele Europa bygd ned kapasiteten sin på kullkraftverk. Da. For det er jo veldig, det bryter jo veldig mye grønne skiftegreiene. Mm. Og også atomkraftverk av en eller annen grunn, selv om ikke det... Det, det er jo ikke der det kommer ikke noe CO2-utslipp fra det, men det er på en måte blitt huket på den der miljøtankegangen. Så, og pluss at vi, det er jo mer og mer ting som skal elektrifiseres. Vi skal jo kjøre, bilene skal gå på strøm, og vi skal jo ikke fyre med ved omtrent lenger heller. Så oljefyr forsvinner. Så etterspørselen etter kraft stiger, samtidig som man bygger ned kapasiteten, så da sier det seg selv egentlig at vi kan ikke ha, vi får ikke råd til å ha 25 grader inne. For dem som lurer litt på rundt det, atomkraft, så hvis man blar litt ned i podlista mi der, så er det en med Sunva Rose, som er en atomforsker, eller fysiker, eller altså, vanvittig flott dame, som... Jeg ble litt satt ut etter den podden, for jeg liksom ser for meg liksom Chernobyl og atom, det er så undergang, at dette går bein til helvetes og alt det her. Men der å ha visst nok teknologien gått videre, da, så er det ganske fullt mulig å sette opp kraftverk via atom nå i dag, uten at du på en måte løper noe fare for at kloden skal gå ned. Så var det bare sånn, den mengden avfall som du produserer som et menneske gjennom energi-livet, det var vanvittig lite. Mm. Og så var det en sånn halveringstid, så etter 50 år, så var det liksom ikke sånn, altså så lenge du kunne deponere dem på en safe måte. Så den radioaktive, hva det sa for noe, fra da det smalt i Tjernobyl, til nå dags dato på en måte da, så den strålingen vi ble utsatt i Norge for, gjennom hele den Tjernobyl-krisen, du får mer på en flytur fra Gardermoen til Bangkok og tilbake. For du får også atomstråling når du er høyere opp i atmosfæren, så du blir utsatt for mer stråling en type 40 år, 50 år med den Tjernobyl-greia. Ja. Så der også tror jeg, altså jeg skjønner ikke hvorfor ikke det grønne skiftet kikker, altså i hvert fall ut fra det jeg har hørt fra henne, så synes jeg det virker rimelig rart at vi ikke satser mer på det. Ja, det er det. Nei, det siste var jo det greiene i Japan, ja. Men det også er jo litt sånn, det sier seg litt selv å bygge atomkraftverk på verdens mest jordskjelv utsatte sted langs kysten hvor det stadigvæk kommer tsunamier. Det er ikke helt optimalt det. Det kan man på en måte skjønne. Det skal ikke skremme folk fra å bygge et atomkraftverk inne, langt inne i landet i Tyskland, egentlig. De holder vel på å bygge noe nytt i Finland, tror jeg. Gjør det, ja. Men det også virker veldig grundig. Finna gir ikke de litt faen i resten av verden. De gjør litt som de selv vil, de. Ja, det er de er litt kule, sånn. Ja, det er det. Litt rebeller, sånn. Men det er jo noe helt annet å bygge noe på... De hadde til og med forsket på jordplateforskyvninger om at de mente at det her kom det til å være 100 millioner år før det fjellet her kunne sprekke opp, for eksempel. Så det er ekstremt langsiktig. Ja. Så det... Og det er som hun sa, altså de forhold til både den i Japan og den i Russland, altså måten det var satt opp på, sikkerhetssystemet, det er noe annet nå i dag da. Så de verka de setter opp nå i dag er veldig, veldig, veldig safe. Ja, og selv med
Tjernobyl, så er det ut fra mengden energi som produseres, det er ekstremt få folk som døde der også. Mm. Det går med folk egentlig uansett hva man skal lage av energi. Skal du støpe en demning i forskjellige land, så ryker det med noen arbeidere fort der. Ja. Ja, kraftverk. Det. Og kraft må vi ha. Så det handler om at vi må finne de beste løsningene. Og jeg tror kanskje ikke at sånn forhold til regningen min og din, at løsningen er nå på en måte å legge kabler på kryss og tvers over hele Europa og banke opp vindmøller overalt her. Jeg tror ikke det er... Nei, kraften må jo produseres, så hvis, det hjelper ikke å legge ledninger hvis ingen vil produsere det. Så ja, det blir litt som å få strøm, en skjøteledning som går tilbake til seg selv. Får ikke strøm ut av det. Nei, det blir jo tull. Men sløseri, sånn, hvilke andre saker er det du har hatt lupa på nå i senere tid? Altså, hvordan rævstykker har de fått til ellers om dagen? Ja, det er, jeg får jo utrolig mye tips da. Ja. Så det renner over der. Jeg har litt dårlig samvittighet at det omtrent ikke rekker å svare alle. Nei, men du har jo bare viss tid. Nei, skal vi se. Noe av det siste jeg kommer på, som jeg synes er litt sånn fascinert av. Jeg prøver å finne ting som både er sånn hårreisende i pengebruk, men som kan være tankevekkende på andre måter da. Ja. Jeg så det var i Telemark og Vestfold fylkeskommune. Det var noe av det siste jeg skrev om. Ja. Og før jeg går videre, jeg synes det er veldig tullig at du skal slå sammen fylkeskommuner og klarer ikke engang å finne et felles navn. Det er et sånn dårlig tegn, tenker jeg. Ja, da blir det dårlig start. Da liksom, det har ikke blitt ordentlig integrert da. Men det er i hvert fall et fylke nå da. Telemark, man må si det. Telemark og Vestfold. Ok. Nesten litt sånn krøkete... nå under OL, man kan ikke si Russland, man må si den russiske olympiske komité. Ok. Ja. Ja, endelig, nå er det 4 gull til russiske olympiske komité, sier det. Oi. Ja. For det, ja. Politisk korrekt. Ja, men det er jo noe sånn dopinggreier som man, det er liksom ikke Russland som er i OL nå da, det er okay. Ja, lang okay. Historie. Ja. Men hvor var vi jo med fylkeskommunen? Nei, varslere, det er noe på en måte blitt mer fokus på siste året. Man skal, varslere var det? Varslere. Det er, hvis du på din arbeidsplass blir utsatt for noe krenkelse og ikke klarer å rydde opp på normal måte med å snakke med vedkommende, så skal man varsle. Da kan man varsle anonymt eller med ditt navn til en, det skal ofte være en sånn egen enhet som skal ta imot varslinger. Er det en krenkeskala, og så må du gå over en viss grense før du kan føle deg krenket, eller er det helt opp til meg når jeg føler at du krenker meg? Altså, den som tar imot det varslet må vel vurdere hvor relevant det er, men her er det, var det da en varsel om dårlig arbeidsmiljø i fylkeskommunen, og da... Det de gjorde da, selv om de har sikkert enormt med HR-ansatt og sånn, så må man jo da kontakte et privat advokatfirma for å etterforske arbeidsmiljøet. De satt av 1,5 million kroner for å etterforske arbeidsmiljøet. Og nå, så det er vel sånn, satt på spissen, så hvis du og jeg ikke går overens på arbeidsplassen, og du er et par hur over meg, og det kan like gjerne at jeg er litt vanskelig å ha med å gjøre også, men så kan jeg varsle det, og så var du villig til å sette deg 1,5 million for å... Ja, for å ha noen advokater. Og taksomheter går ganske fort når noen advokater skal skrive timer på etterforskning. Ja. Og nå, jeg liker veldig godt når det er mange journalister som jeg tror de er flinke til å... skrive opp en sånn huskelapp. Når de får en nyhet, så skriver de en huskelapp 6 måneder senere for å sjekke hvordan går dette. Oppfølging? Ja, oppfølging. Og da de spørte, ja, hvordan går det med den varslingssaken? Jo, du skjønner det, nå er regningen oppe i 8 millioner. 8? Ja. Og arbeidet var langt fra ferdig, for det var mye, mye å følge opp i, mente advokaten. Graverende. Ja. Nei, så dette her synes jeg, det er fascinerende egentlig med voksne, ressurssterke folk. Jeg skjønner at det er vanskelig å komme i konflikter og krangler, men at man ikke klarer å... Altså, de folkene vi setter til å forvalte fellesgoder, de klarer tydeligvis ikke å snakke sammen ordentlig. Og, så dialog funker ikke der? Nei, og alt skal løses av advokathjelp. Selv i staten så skal man bruke private advokater, og
Så er det de folka som vi betaler for å styre over hverdagen vår og på en måte fylket vår, de klarer ikke å forholde seg til hverandre, og så bruker de da 80 millioner for å megle fram et eller annet. Ja, kranglefanter som må holdes fra hverandre, og det koster 8 millioner da, noen advokater som kan holde dem fra hverandre. Jeg vet ikke akkurat hvem som var skylda i den saken her. Det var en av de fikk en sluttpakke på 2 millioner, tror jeg. Jeg er ikke sikker på om det var med i de 8 millionene. Men sånn er det mer og mer saker av, altså. Er det noe reglement rundt sluttpakker, eller er det bare å donere skattepenger som de føler der og da? Reglementet er vel egentlig bare at folk har et stillingsvern, og folk har rett til å ha jobben sin, så lenge du ikke har noe ekstremt god grunn til å gi de sparken. Ja. Og da må du være virkelig ille. Ja. Som det typisk ikke er i slike saker som bare er personkonflikter. Så reglementet er vel egentlig bare at du skal tilby folk så mye penger som de er villige til å si fra seg jobben sin for. Da. Ja. Og gir du folk 2 månedslønner, så vil du typisk ikke gjøre det. Hvis du gir deg et par årslønner, så får du slappe av et år og reist verden rundt. Så men når du har rådmenn som kanskje tjener jo ganske greit vanligvis, og de vet jo hva de er jurister, de vet hva de kan kreve, og da kan du jo fort kreve 2-3 millioner, så kommer det unna på den måten. Så nå er det ikke noen personlig sak, men hvis utgangspunktet jeg sitter i en stilling og er en jævla kuk, og gjør arbeidsplassen til andre sur, så lager vi en etterforskning eller styrer litt rundt det, og så på grunn av min dårlig måte å kommunisere og oppføre meg mot kollegaene mine, så er det eneste måten er å få meg vekk fra derifra, for jeg får sur noe arbeidsmiljø, så betaler du meg på det også. Ja, det sånn kan være. Nå kan det hende at det ikke var, jeg vet ikke om det var den som måtte gå som var en kuk akkurat i den saken her, men det kan jo være, men uansett hvem sin skyld er, så er det veldig rart at man skal bruke 8 millioner kroner på å rydde opp i 2 stykker som skal krangle på en arbeidsplass. Og det er litt morsomt å tenke på at det her er de folka som skal få forvalte våre penger. De synes ikke det er greit at vi skal bestemme selv hva vi skal bruke penger på, fordi de vet best, men selv de folka som vet best klarer ikke å snakke sammen engang. Så. På sånne, når du får sånne historier sånt der, som er litt utenfor komfortzona, så er det sånn kult også å kjøre innmellom, så kjører jeg ungdomstesten, og så legger jeg frem saken til datteren min på 14, og da får du egentlig sånne veldig klare, logiske svar, altså ikke politisk korrekte svar, men det er bare, ja, men da må han bare slutte å begynne et annet sted. Mm. Og så er vi ferdige med det, liksom. Ja. Altså, det er ganske, hvis du spør på en måte de yngre, som ikke har røkket og blitt sånn der kludret til av riktig, eller politisk korrekthet, da, så får du ganske klare svar. Ja. Ja, det er noe noen kunne skrive en doktorgrad om, altså. Fordi det her er, ja, barn har enkel tankegang, som det enkle er ofte det beste. Det er ikke bare sånn slagord som Rema 1000 har, det er et godt poeng. Og jeg føler ofte at det kan ofte være de aller smarteste som... Kludrer til. Det er jo ofte de aller smarteste som klarer å sette opp en mental gymnastikk som er så komplisert og lager forferdelige strukturer. Ja. Det er jo... Ja, se på verdenshistorien. De verste diktatorene, det er jo ikke idioter. Det er jo, de hadde jo sikkert 150 IQ alle sammen, Pol Pot og Stalin, Lenin. Ja, men, rydde opp litt om. Ja, men noen ganger så må man være veldig intelligent for å rote det til så jævlig. Nei, det jeg synes er, jeg er veldig fan av han Musk. Ja. Han er jo megaglup, men på en eller annen måte så er han er glup på en sånn måte at han tenker veldig enkelt, og så på mange måter så kompliserer han ikke det. Mm. Og når da andre glupe mennesker distrerer med han, så kommer han med egentlig en sånn løsning datteren min kunne komme med. Så sitter han bare sånn spørsmålstegn, bare ja, det har du kanskje rett til, liksom. ja, det... Han var pratt på noen sånne solceller i Beijing for å få ned. Og så kommer det en sånn journalist, og så sånn er jeg liksom oppe på... Så ja, men du må jo skjønne at vi kan ikke ha dette på taket, det er mye fogg, og du føler ikke så bare... Ja, men hvis vi bare kjører 10 mil utenfor, så har vi svært all området der, liksom, da. Så kan du på en måte eventuelt koble det anlegget inn på den strømledningen som allerede går inn til Beijing, da. Det er også en mulighet til liksom, å bruke eksisterende strømnett som ligger der, og så koble dette på utsida. For du må ikke ha paneler i
Beijing sentrum. Nei. Så det er mulig, ikke sant? Ja. Du, nå skulle sagt noe jævlig smart nå som er forsvant for meg. Kan ikke bare... Møsk, eller? Kan ikke bare lytterne bare anerkjenne at det var veldig smart, og så går vi videre. Så ferdig med det. Nei, men det med barna, og så doktorgrad der, og det, vi har mye å lære av unga våre. Ja. Jeg vet, jeg satt og så på telefonen her om dagen, og det er jo sånn du egentlig ikke, vi kan egentlig ikke si det, for det blir feil. Men da var det i hvert fall forbrukerrådet eller noe annet, som var inne og hjalp en jente, som da var overvektig, altså hun var stor, og så kjøper hun sånne stretchbukser, og så sprekker det seg buksen over rumpa, da, ikke sant? Og det blir jo da en sånn forbrukersak, da, for at det er for dårlig kvalitet ja. på buksa. Og så ser liksom, kommentarfeltet jævlig bra liksom, at du står frem og ditt og datt, og noen mener ikke bruke stoffmykner og sånne ting. Så tenker jeg, liksom, ok, er det bare jeg som ser dette? Liksom? Så tenkte jeg, så satte jeg frem, at datteren min sitter og ser på den. Så hva tenker du? Nei, altså hun er jo tjukk, så hun har jo kjøpt en alt for trang bukse, så den vil jo sprekke. Kan jeg ikke bare kjøpe en litt større bukse da? Ja, ja det var jo wow, ja. Ja, men da var ikke hun opptatt av politisk korrektheten der, men så poenget er jo hvis jeg kjøper meg t-skjorte som er for stram for armer eller en bukse, så samme om jeg veier 10 eller 15, 20 kilo mer eller mindre, kjøper jeg en for trang stretchbukse, så vil den sprekke, følg senere. Ja. Nei, men det er jo det er mye i politikken som er det der keiserens nye klær eventyret. Og der også er jo, det er kanskje en bra sånn forklaring på det med at folk må være veldig smarte for å komme med de sprøste tankene. Og det er jo eventyret med kongen som ble fortalt at han hadde en veldig flott ny drakt. Kun de veldig intelligente folk kunne se den drakta. Og hvis man er litt enkel i huet, så klarer man ikke å vende seg til den ideen. Det som skjedde var jo at kongen var jo helt naken. Ja. Og barna så jo det her. De klarte på en måte ikke å spinne huet sitt rundt den ideen. De så jo bare en naken fyr. Yes. Pekte på han er naken. Ja. Men litt mer voksne, på en måte mer intelligente folk, de klarte å da spinne den ideen i huet og råte til for seg selv, og da tro på den ideen om at det skaper et sånt sosialt press, om at det her er noe man må se. Ja. Og det der med det der sosiale presset, det tror jeg burde kanskje, jeg klarer ikke helt å få formulere hva jeg tenker rundt med det, men det tror det gjennomsyrer veldig mye ting om at det sosiale presset med å mene de riktige tingene, det tror jeg er veldig viktig i økonomien. Jeg ser jo noen ganger litt sånn småpolitikere kanskje har delt ting jeg har skrivet. Ja. En sånn typisk ting som dukker opp da, for jeg synes det er veldig kult hvis noen i Det er på en måte sånn høyre FRP-ere som har i størst grad støttet meg. Men ja. Jeg synes det er veldig kult når noen fra SV Arbeiderpartiet også gjør det. Og det synes jeg de burde gjøre, fordi hvis man har som mål om å få en bra velferdstilbud, og sånn, så er det jo klart man må kutte jævlig mye sløsing da også. Ikke bruke penger på tull, og ha et greit velferdssystem. Men når de... I den grad sånne folk deler ting jeg skriver, så er det en sånn veldig typisk motreaksjon fra deres venner. Det er at det å snakke om å begrense bruk av skattepenger, det er typisk FRP-retorikk. Typisk FRP-retorikk. Det er noe sånn skittent, det er ukult, det skal man, dette er litt ekkelt. Ja, jeg føler at hvis på en måte jeg hadde vært en sånn FRP-er da, jeg er veldig lite politisk, jeg synes politikk er bare helt pyton, for jeg synes alle bare prater røvel. Det renner skit ut av dem. Altså, de sier en ting, altså, jeg skjønner hvordan vært det gjengen, men sier du at det er FRP-er, så kan du bare si at du er rasist. Mm. Altså, det har blitt en sånn skitten, altså, et eller annet snab, så samme om liksom FRP på en måte tar ned en bomstasjon i området her for at den ikke burde vært der eller et eller annet, så kan du liksom ikke trykke like på det, for da sier det så mye om deg da. Ja, ja, ja. Det er du en redneck. Og det er det samme med det å se han der nakne kongen, fordi hvis du da peker på kongen og sier at han er naken, da mister du litt den der gruppe
gruppementalitet fellesskapet ja. som det består av å være en del av den kule være en del av de kule folka I eventyret som kunne se klærne ja. Og det altså vi tror vi går kanskje ut fra at politikere ønsker å bruke skattepenger mest mulig effektivt men det ikke sikkert det det som målet deres det mulig målet deres bare å ja, drive det sosiale spillet få seg en god posisjon I det sosiale fellesskapet der på Stortinget da. Og da kikker sånne ting inn om at hvis man begynner å snakke om bruk av skattepenger æsj, det så FRP-greier hold meg unna det ja. Heller spyle ut pengene, det ingen som sier noe imot det Er det ikke et eller annet ordtak som altså, veien til helvete brolagt med sten så altså, gode intensjoner da, brolagt med gode intensjoner blir vel riktig da Ja. Så ofte så går vi I feil retning og så det ingen av oss som ser den der store røsa eller vil nevne på den der elefanten stå på siden liksom, for det ikke riktig for da det liksom du ikke med på fellesskap og du egoist og så ja, så det gjelder å huske at når vi synes at politikere gjør noe som helt idiotisk så det ikke sikkert det fordi de dumme men det kan, de har, vanligvis det nok fordi de har andre mål enn oss så. Ja Sånn som når vi snakker om strøm her også, så det mange som bare rister. Hvordan kan noen tro det en god idé å legge ned masse kraftverk? Da blir jo strømmen dyr. Skjønner de ikke det liksom? Men antagelig, de skjønner antagelig det, men det ikke det som målet deres. Målet deres at det skal ha en grønn fremtid. Ja. Og hvis det målet, så da gir det jo helt mening å stenge masse kraftverk. For da blir det jo mindre bruk av energi. Så det ikke sikkert det dumme, de har ofte andre mål da. Så det heller... Men det jeg føler seg litt sånn som har blitt litt sånn folk med politikk og noe greier der, at det litt som, hvis vi går tilbake til knelertida da, Jesus og gjengen, så hadde du jo på en måte, de lærde, ikke sant? De skrev det på et spørsmål, så du og jeg skulle kunne lese hva de lærde. Sånn. Og hvis jeg stiller noen spørsmål med det, så sier jeg, August, dette utenfor din befatning. Dette skjønner ikke du. Nå må du bare stole på meg. Så det liksom svaret, også hvis vi da setter en strømkabel ditt og datt, og så sier vi at dette jo kokos. Nei, dette et politisk spill ikke du skjønner, så det, vi trenger ikke å prate med deg om det. Altså, de flyr litt over oss på en eller annen måte. Se litt ned på oss, liksom, også, at de tenker liksom at vi kan ikke tenke selv, vi kan ikke ta ansvar selv, de må gjøre det for oss, for at på en måte, jeg for dum. Da. Ja, det mulig. Det mulig, det det. Og så var det jo riktig nok en del sånn debatt om det for noen år siden da de før strømkablene ble lagt, men det litt vanskelig å engasjere folk I det. Det var nok ikke så... Det var en del som så at strømmen kom til å bli dyr. Ja. Det mange som har fisket... Det litt morsomt når energiministeren sier nå at ja, det her kunne ikke vi vite at det ble dyrt. Og så fisker man liksom frem med... jævlig mye kronikker og sånn I Dagens Næringsliv med folk som har sagt nøyaktig hva som kommer til å skje, ja. men på en måte liksom folk flest ville jo ikke stå på barrikadene for det her for 10 år siden, fordi det jo litt vanskelig å engasjere folk for en sånn hypotetisk mulighet om at strømmen bedyr om 10 år. Da. Problemet jo på en måte at hvis du går utenfor den normen der, så blir du bare stemplet I panna som konspiteoretiker, og det virker som den grensa for når du blir kalt konspirasjonsteoretiker eller driver med fantasier, den har liksom blitt lavere og lavere og lavere. Da. Så det egentlig på en måte at hvis du ikke helt enig større, så du liksom, så du kokos. Ja. Og så, ja, nå roter vi oss mer inn på strømmen igjen, da, men det en ting som litt morsomt å snakke om, da, fordi som samfunnsøkonom så har vi jo egentlig lært at fri handel, det jo stort sett til stor fordel for samfunnet, Og så kan du tenke deg hva som har skjedd, la oss si det nede I Vietnam, da, hvor de lager jævlig mye ris. Mm. Det har egentlig samme problemet der, for de også kunne kutta ut eksporten av ris, og da hadde jo ris blitt billigere I Vietnam, ikke sant? Yes. Det jo, folk I Vietnam har jo kunnet hatt veldig nytte av det. Så det ikke bare å alltid stenge eksport, for da hadde verden stoppet opp. Skulle alle som eksporterer ris... Da hadde ikke vi fått kjøpt noe, det hadde alt svekket oss. Da. Men det jo liksom litt av globaliseringen at vi alle skal ha av alt. Altså, hvor det grensa? Mm. Når vi mette da? Altså, hvor mange forskjellige fruktslag skal vi ha I butikken før vi happy? Hvor mange forskjellige, altså, hvor stort utvalg? For på et eller annet tidspunkt så må vi betale prisen for dette, hvis vi skal, alle skal kunne ha alt, og at det på en måte helt naturlig
at vi for eksempel sender fisk fra Norge ned til Kina, som blir videreført der, og så blir sendt opp igjen til Norge etterpå. Det er jo ikke veldig vanskelig å skjønne at det utgangspunktet er litt dumt. Da. Ja, det er mye rare sånne historier. Men egentlig, skal vi se, hva skulle jeg si? Jo, tilbake til det med strømmen. Ja. Så hvis du sammenligner med ris i Vietnam, da, så er det, også, det er jo antagelig sånn nå også at det staten tjener på å eksportere strømmen, staten tjener mer enn det vi taper på at vi må betale mye nå, ja. Antagelig. La oss si staten tjener 30 milliarder i året da, på, ja. På det her, ja. Og, så vi, og så kanskje vi må da betale 25, eller vi må, la oss si vi betaler 28 millioner da, ja. Milliarder ekstra. Ja. Så hvis du legger sammen de to tingene, så har jo samfunnet totalt har antagelig tjent på å eksportere strømmen. Ja. Men så er det jo, det har jo litt å si hvor penger ender opp på da. At hele befolkningen lider, og staten får mye mer. Og staten skal jo egentlig være med i det. Ja, nå prøver de jo å prøve å gi litt av det her tilbake da. Så hvis de klarer å finne en veldig fair, effektiv måte å dele inntektene tilbake, så kan det hende det her blir en fin greie. Men sånn jeg ser på det, så er det sånn at de går inn, og så raner de oss først. Altså, det er ikke noe vi har stemt frem at ja, okay, vi firedobler strømpris her eller annet. Så vi blir først utsatt for mer eller mindre et sånt ran som går direkte på bondlinja til forskjellige familier eller eldre mennesker. Og så tilbyr de etterpå å gi tilbake noe av ransutbyttet, og så skal de få heltestempler. Den kjøper jeg ikke. Kan ikke de bare la være å rane i utgangspunktet? Ja, hvis de prøver å markedsføre det som en sånn gave tilbake til oss, det er urimelig. Det er urimelig. Men, ja, ja. Men, vi er så overleid, så vi gir tilbake alt dette vi tog her, liksom. Men det jeg tenker som antagelig skjer her, som gjør at det strømmarkedet er litt annerledes enn rismarkedet for vietnameserne. Så ja. Det er at enormt mye penger ender opp på staten, og jeg mener jo, jeg har dokumentert ganske bra, at staten sløser bort temmelig mye av det. Ja. Så la oss si staten tjener 30 milliarder, sløser bort halvparten av det, så har man tjent 15. Og vi har tjent... Noen sluttpakker og noen småtter. Ja, ja. Og så når vi har betalt 25-28 milliarder ekstra, så er jo det netto, da er det jo et jævlig tap, ja. Når du regner med at det her gjør at staten har mulighet til å sløse mer, som de kommer til å gjøre. Ja, for gir du folk mulighet til å sløse, så sløser de. Ja, ja. Det er menneskets natur. Ja, så det virker som det er en ustoppelig kraft det der med å bruke mer og mer penger hvert eneste år. Så jeg kan kanskje ikke si, jeg føler jeg har skapt mye oppmerksomhet rundt sløsing, men kan ikke akkurat si at det får utrettet så veldig mye, for statsbudsjettet øker voldsomt for hvert år. Og det er alle partiene på Stortinget enige om. Ja, de er det. De gjør bare ikke noe med det. Ja, nå, FRP er jo på en måte det partiet som har den rollen som skal bremse det. Ja. De legger jo frem alternative statsbudsjett hvert år, som er en sånn se her, det her ville vi brukt pengen på hvis vi fikk styre alt. Og riktig nok, altså, vi bruker jo de litt mindre penger enn det regjeringen foreslår å bruke i år. Mm. Men de bruker fortsatt mer penger enn regjeringen brukte i fjor. Mm. Så de vil jo øke pengebruken de også. Det vil bare at økningen kanskje skal være bittelitt mindre enn det. Same, different story. De mikker... Statsbudsjettet er på 1500 milliarder kroner, og de forskjellige partiene foreslår som pluss minus 20 milliarder, kanskje da. Okay, ja. Så det drukner jo i den store fossen av pengebruk. Når du prater på strømmen, og det er sånn, den delte jeg faktisk på privat Facebooken min, men han, Vedum, han driver og styrer med noen greier inn på tinget. Og så i hvert fall så var det et år, to år siden eller annet, så har han laget en sånn film da. Det er viktig at vi i Norge skal ha billig strøm, og andre prater om styring, så har de med droner, og så filmer fossefall, så har de lagt på sånn romantisk, fin musikk. Altså, det er liksom der jeg driver vanligvis med å lage propaganda, eller film, da, reklame. Så jeg legger veldig merke til klippingen av måten vi satt sammen. Men han er veldig, veldig sterk på det, at Norge er kaldt på vinteren, og vi skal kunne ha lys, og vi skal kunne varme i huset, og ditt og datt, og så går det som to år, og så sitter han der og har antagelig muligheten til å gjøre noe med det. Og det som overrasker meg mest da med politikere, da, når det på en måte går en så ekstrem tørn, da, så liker jeg i hvert fall å tro, da, hvis jeg hadde søtt i den posisjonen der, og så sier jeg at ok, men dette er noe som er bestemt før min tid, jeg får ikke gjort alt der, så tror jeg faktisk jeg hadde bare gått da, og sagt at dette er jeg ikke med på.
For det, historien viser seg gang. Nei, jeg bare følte ordre. Jeg bare gjorde det ledelsen sa. Og så var vi, er vi enige om at det vi driver med er ikke ok. Liksom. Nå sitter det gamle folk og har kalde hus på vinteren for at de har ikke råd til å fyre med strøm. Mm. Nei, det er dårlig gjort. Det er sikkert litt vanskelig å komme inn i plutselig så får du regjeringsmakt. Og du, tidligere har du jobbet... Altså, Vedum er sikkert smart og flink han, men jobbet som bonde, og det å være partileder er jo en ledelsesjobb og flink til å snakke med folk og sånn. Plutselig skal du ha en mening om veldig tekniske ting, om styre hvordan økonomien og energisystemet fungerer. Mistenker jo at det egentlig er de folkene som jobber, i, altså fagfolk i departementet som bestemmer der. Tenk deg hvis du hadde kommet inn som energiminister og møte masse folk med, la oss si det jobber 40 folk med doktorgrad, ja. Jobber for deg nå. Klarer du egentlig å overstyre de eller motsi de? Det er ikke så lett. Nei, det er jeg helt enig i, og det mest sannsynlig hadde jeg ikke klart det. Men da hadde jeg jo anerkjert at jeg driver og revkjører deg og resten av norske folket, så det er jeg faen ikke med på. Så hadde jeg bare gått ut, og så hadde jeg bare tatt det, og så bare sagt at det som skjer her nå, det stritter mot alle mine prinsipper og moraler, så det gamet er jeg ikke med på, så jeg trekker meg, ferdig, og så kan jeg gå og stelle kua mi i stedet. ja, det er en måte å løse det på. Ja. Nei, hadde jeg hatt en redaksjon som hadde tukta meg til å bestemme hva vi skulle prate om her, og hva vi ikke skulle prate om, så hadde jeg sluttet på dagen. Ja. Altså, hvis ikke du og jeg kan få lov til å kommunisere normalt, som vi mener kan gjøre med ytringsfriheten vår, hvis jeg på en måte skulle hatt en NRK eller TV2, en redaksjon som sitter og styrer et over, da har jeg vært ferdig. Da har jeg ikke gjort det. Altså, kanskje det aller viktigste, hvis man kommer inn her, og jeg vet ikke helt hva man skal gjøre, det aller viktigste er jo i hvert fall ikke legge på enda flere nye oppgaver. For det, altså, byråkratiet blir jo veldig uskjelt. Byråkratiet vokser, det stemmer jo, men det vokser jo fordi at man finner på nye lover og nye reguleringer. Så... For eksempel det biodrivstoff-greiene da. Tenk hvor mye nye folk som... Det som skjedde med i det tilfellet var jo først så var det fritt frem for hva du skulle kalle biodrivstoff, så var det jo ren palmolje som ble fylt på tanken. Ok. Så det er jo komisk på den tida hvor det var snakk om å fjerne en dråpe palmolje fra noen påskeegg. Oi. Pumpa vi jo på 10 liter palmolje rett på tanken. Kødder du? Nei, sånn var det. Så det var jo helt meningsløst det at du ikke skulle bruke palmolje i kjeks liksom. Når du har 10 liter palmolje på tanken, så bruker du ganske mye mer der enn det du spiser i noen pakke kjeks. Så, ja. Så skjønte vi at det her var jævlig dårlig PR. Så da ble det byråkrati rundt det her. Prøve å finne på nye regler for hva som skal kalles biodrivstoff og ikke da. Ja. Det er jo jævlig komplisert. Skal du ha noen sånn sertifiseringsordninger, sånn, ok, palmeolje er ikke bra, rapsolje, ok, det er greit. Kanskje rapsolje er greit hvis du dyrker det i Burundi, men ikke i Kongo, liksom. Skal du sende noen folk ned til Burundi for å sjekke at det er etisk drift av rapsplantasjen? Det baller på seg med jævlig mye oppgaver, da. Og da, det er jo sånne ting som gjør at det blir at byråkratiet vokser, at man... Så det er litt sånn vanskelige ting å skrive om, men det ville jo, hvis jeg var politiker, heller bare prøvde å fjerne ting. Ja. Sånn er det jo i vårt liv, ikke sant, med kosthold og sånne ting. Hvis du har problemer med helsa di, kanskje det viktigste er å fjerne de tingene som ødelegger deg. Altså, kutte ut alkohol, kutte ut røyking, kutte ut usunn mat. Det er jo ofte det som funker, og alternativet er jo bare putte på med mer medisiner. Det kan jo kanskje løse noen problemer, men det koster, og så får det bivirkninger. Ja. Og sånn er det i politikken også, men man ser ikke helt det i politikken. Det med at man kan løse problemer med å fjerne ting, det er det ingen som tenker på. Det burde være en greie. Vi pratet før vi gikk på her nå, for jeg har noe som heter Crohn's, en sånn mage-greie, og da går jeg på noen medisiner. Ja. Og de er ganske kostbare for så vidt. Humine. Og så har du sagt på engelsk? Humira. Det er den jeg bruker. Og mye var det en sånn kur kostet i statene? I måneden var det $5,500? Vi fant vel ut at i USA så kostet det 50,000-70,000 kroner i måneden. For det er en patentert medisin, så der bestemmer de selskapene som produserer det, prisen på det. Ja.
De må jo prøve å begrense seg litt, for hvis det blir alt så dyr, så gidder i hvert fall ikke norske staten å kjøpe det inn. Så det er jo det som er... Men det er jo tydeligvis en medisin som... Det er jo nesten alfa og omega for veldig mange, så da... Det gjør jo at de kan kreve ganske godt betalt. Da. Ja. Men akkurat på det området her, så er det litt morsomt, fordi jeg føler jo at norske staten er jo kjent for... Det finnes ingen annen stat i verden som bruker så mye penger på hvert eneste område. Bistand, veier, ditt og datt, utenriks. Akkurat medisiner så er faktisk Norge kjent for å være blant de mest gjerrige. Ja. Yes. Det er litt rart at akkurat det er det området man skal velge seg ut og være gjerrig på. Ja. Altså pengebruken vokser jo her også, for vi blir jo eldre og mer syke. Men Norge er altså kjent for å holde igjen veldig på det her. Da. Jeg har skrevet jo et par tekster om det. Jeg har fått et spalt i Nettavisen. Oh, i fjor. Ja, ja. Kommentator. Kommentator? Ja. Nå har jeg vært litt dårlig til å levere i siste. Det har vært litt sånn travel. Men der skrev jeg om noen medisiner som jeg på en måte studerte litt i en tidligere jobb. Mm-hmm. Jeg var på en sånn konferanse for to-tre år siden, og jeg snakket med de som hadde lagd Luxturna, som er en medisin som kurerer en type blindhet. Okay. Det er jo mange måter å bli blind på, ja. Og de her kurerer en av de. Og det er jo ikke så kult å bli blind. Nei. Ikke bare er det ganske kjipt, men det er jo ikke så veldig bra for... Hvis man skal tenke på økonomien, nei, det er dårlig butikk. Og Finansdepartementet, de sier at hvis noen blir ufør fra de er 20, fra de egentlig skal begynne å jobbe, er ufør resten av livet, så koster det, jeg tror det er 25 millioner. Ja. 25 millioner, i og med at da har du ganske stor sjanse for å gå på NAV. Da. Så det er ganske god vinst da, og så sørge for at de holder seg friske. Ja. Og det å bli blind, altså det går jo an å jobbe, som blind, men det gjør det jo jævlig vanskelig. Absolutt. Og når du har da en medisin hvor du kan styre om noen blir blind eller ikke, så... Ja, altså den kan avgjøre om jeg blir blind eller ikke, hvis jeg har den sykdommen. Det er riktig nok ikke sånn, det er ikke sånn 100% garantert at du blir kurert, nei, men ganske tett opp mot det da. Ja. Men den medisinen her koster da... Riktig nok jævlig dyrt, ja. Men det var snakk om 3-4 millioner kroner, ja, for en behandling. Som det høres jo hårreisende ut, men det redder jo antagelig synet ditt da. Ja, sånn jeg tenker da, så hvis vi bruker medisin for 25 millioner, så er vi break even, men samtidig så kommer vi mest sannsynlig det mennesket til å være aktiv på en helt annen måte, betale skatt, produsere inn i samfunnet. Så selv om du bruker da tilsvarende hva de regner det kommer til å koste, Så er jo fortsatt et positivt regnestykke, og ikke minst for det mennesket det gjelder. Ja, det er break-even samfunnsøkonomisk, men så er det flott at folk får et bedre liv. Så klart. Vi betaler jo penger for medisiner for det fra før. Så vi har valgt å ikke ta inn en medisin? Det startet med at de mente den medisinen var alt for dyr, ja, som kostet SD mellom 3-4 millioner. Og det ble begrunnet med og det typiske regnestykket for staten handler om hvor mye leveår man kan redde for folk. Ja. Det er klart at folk dør ikke av å bli blind. Så det slo veldig dårlig ut på det regnestykket. Mm. Og så sa de også at det var litt vanskelig å vite akkurat hvor mye det kostet staten at man ble ufør. Mm-hmm. Så da hadde de ikke med det regnestykket i det hele tatt. Og de droppet det bare, ja. Ja, det ble litt vanskelig. Så, selv om Finansdepartementet hadde en egen utregning, da, men... Ja, de synes det var litt vanskelig å få det inn. Og så er det jo da litt hjerteskjærende da, når du kan se helt konkrete barn som har den sykdommen, og du allerede har så tjukke brilleglass, ikke sant? Så vet du da at det haster litt, for det er litt sånn for verre, øya blir dårligere og dårligere. Dette er jo tragisk. Ja, så jeg snakket med... Det som skjer i sånne situasjoner er at det er veldig avhengig av akkurat de pasientene som dukker opp. Og redningen her da, det var en fyr som var, han var vel 25 eller sånn. Ja. Og han da hadde ryggrad og baller og krefter og kunnskap til å
snakke for seg og, og orke å snakke om det her. Så jeg prøvde jo å på en måte markedsføre saken hans en del, og så kom han etter hvert på TV2-nyhetene, og han startet en sånn privat innsamling av penger. Bra. Og fikk inn over 3 millioner. Og det som skjedde da var litt morsomt, for det her, det forutså han. Jeg snakket med han på telefon, og da sa han at det, hvis jeg klarer å samle inn de pengene, det jeg tror kommer til å skje da, er at staten synes at det her er alt for flaut. De synes at det er alt for flaut å se at private klarer å løse problem bedre enn dem selv. Så sånn at da, hvis staten ser det her, da kan det hende at staten betaler for det. Og det ville han også skulle skje, for det var jo ikke bare, det var ikke bare han det drev seg. Det var litt av grunnen til at han gadd å kjøre på for der, for det var også flere barn som, jeg tror det var en unge der han kom fra, en sånn gutt på 8 år som også hadde samme sykdom. Nei, men da det var jo løst, det endte jo akkurat sånn som han sa, han klarte å samle inn pengene, og akkurat akkurat da han hadde fått nok penger, da synes da brøt staten inn, da skulle du betale for det. Ok. Det er nesten rart at han ikke engang skattesmell i stedet. Ja, og det som var litt kjipt var at det hvis han da skulle ha betalt det selv, så måtte han antagelig betalt mange hundre tusen kroner i moms på den behandlingen. Men det var happy ending der. Han fikk behandlingen, han der tassen på 6-7-8 år fikk behandlingen, og så et par til, tror jeg. Så bra. Så det tror jeg var en skikkelig gladsak da. Både bra for dem og bra for staten, mener jeg. Når du kommer til å være blind, så hadde du kunnet lage en sånn mikstur, da, en liten heksedrikk, som kunne gitt til de blinde byråkratene, som ser seg blinde på dårlige regnestykker, så kunne vi spart samfunnet for mye. Det er noe blindhet uten å gå der inn mellom, tror jeg. Ja, jeg har ikke sett at det har kommet noen medisin som kurerer akkurat det der. Men det, for sånn sunn fornuft. Det kan være noe å forske videre på. Ja. Tar du patent på det, så får du, blir du trilliard der. Ja, da tror jeg kan gjøre veldig bra. Mm. Men bistandspenger. Ja. Det er jo en sånn der, en greie du egentlig ikke kan prate om, for da er du jo stygg og slem og fæl. Og så er det vel ikke til å stikke under stol at vi gir mye bistandspenger, og veldig mye av penger blir ikke brukt til det de skal brukes til, da. Ja, absolutt. Og det, her er det veldig forskjell på de som tenker teoretisk og de som ser hva som skjer. Fordi hvis du tenker teoretisk, så virker jo ganske logisk at for en tusenlapp får du mer for pengene ved å bruke det i utlandet. Du kan redde flere i utlandet. Det virker veldig logisk. Og hvis det hadde vært tilfelle, så hadde jeg absolutt vært for å bruke masse penger på bistand. Hvis du kan redde masse liv for det du kan få et stupetårn for her på Hamar, ja. Så kjempebra det liksom. Jeg hadde ikke klaget på at man brukte 40 milliarder på det, antagelig. Men det er også ikke tilfelle, da. Jeg føler ikke alle som forsker på det. Mye går det ut i året, vet du? Ja, nå er det rundt 40 milliarder skattekroner. Ja. 40 milliarder, så hvis du tar det tilbake til, vi har jo snøyt 3 millioner som betaler skatt, så det er jo da 12-15 tusen for hver av oss. Ok. Og det er ganske generøst det å betale 12-15 tusen. Jeg har noen sånn SOS-barnebyer og sånn. Ja. Jeg tror ikke jeg betaler 12 tusen i året for det, men hvis det hadde funket, ok, greit nok, men hvis du ser tilbake på sammenlignet med miljø, da, det er det veldig viktig, og når du skal uttale deg om miljø, du må følge konsensus i forskningen. Okay. Og hvis du ikke gjør det, så blir du, det er liksom sett veldig ned på, da. Ja. Men konsensus i forskningen på bistand er at penger bare blir borte. Bare forsvinner? Ja. Men det blir liksom ikke, det går ikke over i politisk diskusjon. Og det er ikke noe bare jeg sier som en sånn særing som vil kutte alt. Det er stort sett konsensus. Ja, for det er ikke noe, altså, ingen av oss er mot av å dele av rikdommen vår, så lenge det på en måte skjer på en fornuftig måte. Og jeg vet ikke, jeg har hørt noe, det har ikke begynt, men altså, forhold til hvor mange barn som dør i verden av mat og rent vannmangel i timen, så er det en pandemi.
Ja, og det har jo antageligvis blitt bedre siden 80-90-tallet, men det er en ting som er tragikomisk oppi der, det er jo at de stedene som plages av sult og nød, det er ofte de landene vi har satsa på å gi penger til i veldig mange år allerede. Og, så det er veldig mye som tyder på at vi, altså i verste, det er ganske sikkert at pengene er bortkastet, og i verste fall så har vi ødelagt mye. Våpen og fanskap i stedet. Ja, for eksempel sånn Sudan er en veldig bra case på det der. Sudan er sånn land vi har satsa på å gi veldig mye penger til. Ja. Både at vi gir mye penger til det, men at også vi prøver å på en måte kna hele staten, og vi skal redde den staten, og vi skal forme den til å bli slik vi vil ha den. Og da, ja, det hadde jo borgerkrig. Det er jo ikke så veldig, det er jo ikke så kult. Norge støtta delvis begge sider i borgerkrigen. Det var okay. Veldig morsomt. Bare på sikre siden. Han ene... Sikker på at det ikke er feil, da tar vi gir til begge. Han ene guerillalederen, han lå i noen skyttegrav. Og satellittelefonen hans gikk tom for kontantkort. Siste kontantkortet, det ble brukt å ringe tilbake til Norge og kreve, nå må dere fylle på kontantkortet vårt. Han måtte jo ha satellittelefon for å ringe til han guerillakompisen på andre siden av skyttegraven. Er det alvorlig nå? Ja, det er bra dokumentert. Og det gjorde vi. Det gjorde vi, og han vant jo krigen. Og det var jo sånn Sør-Sudan. Sudan sprakk jo opp på grunn av krigen, og Sør-Sudan ble et eget land. Okay. Vi støttet jo på en måte hovedsakelig Sør-Sudan-delen. Ja. Men Sør-Sudan nå, det er jo det verste land i verden med, hvor flest er helt på kanten av sult. Så du kan jo kanskje påstå at det har skjedd uten vår innblanding, men kan også påstå at vi har bidratt til å skape en borgerkrig og destabilisere hele landet der. Det har vært mye snakk om det med i Afghanistan også, ja. med at all bistanden som har kommet fra Vesten har lagd et sånn vanvittig toleranse for korrupsjon, og alle ser det i Afghanistan, og så ser de samtidig at det er en gjeng som faktisk står opp og er redelige og ikke driver med korrupsjon, Taliban. Så vi har på en måte bidratt indirekte til å gi de litt liksom bedre omdømme. Så, Taliban, var det du skulle kalt det? Ja. Har du hørt om det? Ja, ja, jeg mener jeg har hørt et eller annet. Så NORAD, altså statlig organisasjon, de har veldig bra sånn, nettavis, bistandsaktuelt. Der skriver de om det her. Skriver de rett ut at vi har antageligvis bidratt til å svekke tilliten til myndighetene ved å bare fore opp under korrupsjon med en sånn naiv pengebruk. Det svekker tilliten til staten, og det gjør at Taliban fikk mer tillit da. Så det, ja. Denne gjengen som kom opp i fly her, for det ble noen skriving på, jeg så noen deling på Facebook. Det var jo en Taliban-gjeng som kom opp en privatfly her. Ja. Jeg orker ikke å lese det, men hva var det for noe egentlig? Norge har jo sånn rykte på seg for å være litt sånn sånne megler. Jeg er ikke helt, det var vel at de skulle komme hit og vi skulle snakke med dem for å ha et håp om at de fortsetter å snakke med andre land da, og kanskje ta til seg noen av våre meninger. Vi vil at de skal behandle damer på fin måte og sånn. Så jeg har ikke noe sånn kjempesterk mening om at vi skulle snakke med dem eller ikke. Jeg tror vel at det ikke de bryr seg så veldig mye om hva vi sier. Nei. Men så jeg tror jo det var bortkastet sånn sett, men ja, det er jo ikke noe krise å snakke med. Jeg kan gjerne snakke med uvenner, jeg også. Altså. Men det var jo veldig sånn morsom symbolikk i det at så klart vi betalte for det der privatflyet, ja, som så råflott ut. Det gikk jo det gikk jo viralt det der bildet, ja, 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 av Taliban-gjengen som satt inne på det der gutta boys på det flotte privatflyet som så klart vi hadde betalt for. Ja. Så det var en sånn fin symbolikk i det da. Men klart, som meglere da, så har vi jo på en måte bevist nå nylig jo at vi har en god tradisjon med det, med tanke på for eksempel advokatregninger på 8 millioner for å bli enig i kommunehuset. Ja.
Så ok, ja. Så jeg skjønner at de har jo all grunn til å høre på oss når det kommer til megling. Ja, vi har på en måte et sånt fint rykte i Norge for at vi er en megler, men jeg tror egentlig ikke vi har så rykte på å faktisk løse konfliktene. Det var jo veldig mye snakk om Oslo-avtalen mellom Israel og palestinere. Ja, ja. Det var på en måte... Der er det rolig nå, er det ikke det, å roe seg der? Ja, jeg har ikke følt med det. Helt sikkert Du blir aldri venner, det er helt vilt. Og så hadde vi jo... vi hadde en veldig viktig rolle på konflikt på Sri Lanka, hvor han Erik Solheim, gammel SV-politiker, var veldig... Han skulle redde Sri Lanka. Ok. Og så og var vel en par år etterpå så de at det printet ut sånne store plakater av Erik Solheim og brant. Erik Solheim-plakatene brant norske flagg. Da hadde vi fått nok. Begge parter hadde fått nok av det. Så da ble de enige om noe da? Ja, ja. Kanskje det var bidraget vårt. De kunne forenes om at Norge var satan. Så, ja, fuck Norge liksom. Ja, men kanskje ikke det var så ille likevel da. Men ja. Nei, så vi har historikk. Alle vet at Norge, vi er veldig snille, men vi får ikke til så veldig mye. Så vi kunne egentlig kutta ut, altså bistand, det er kanskje det enkleste man kunne kutta ut. Ja, og om ikke annet så bare finne en måte der vi kan gi bistand som funker da. For jeg vil jo, altså hvis du er åpen for nye løsninger, eller altså så det meste kan jo la seg løse, men hvis du på en måte går på 3., 4., 5., 20. året på rad, og det ikke blir noen forbedring, så må vi tenke på at dette funker ikke. Nå må vi tenke nytt her, folkens. Ja, altså det som forskningen antagelig viser da, at kan funke, det er at man, i stedet for at vi skal prøve å starte tiltak helt fra scratch i et land vi ikke har noe forhold til, og at vi heller prøver å identifisere prosjekter som allerede er i gang, som allerede har støtte blant folk, ja. Men som kanskje mangler penger, at vi kanskje kommer inn og forsterker sånne ting. Det er helt... La folk få bestemme selv, liksom. Ja, og det at vi klarer ikke å styre hva andre... Vi kan ha mening. Er det vår jobb, egentlig? Nei, antagelig ikke vår jobb, og vi klarer heller ikke å... Det er fint å tenke på at alle land skal være demokratiske, men det er ikke bare å sette inn en snill president. Det krever liksom noe av hver enkelt i befolkningen. Ja. Ja, for så snu om et helt land og tanke, altså det tar tid. Ja, og det vi klarer ikke å endre noen sånn folkesjel. Men hvis det er noen land som allerede har bra initiativer, men mangler penger til det, så kanskje det kan være bra. Korrupsjon er jo på en måte noe vi ser i store deler av verden. Har du gjort noen tanke på korrupsjon i Norge? Altså, Norge kom jo veldig bra ut på sånne offisielle korrupsjonskåringer. Ja. Så vi har jo veldig lite egentlig korrupsjon. Hvis det du... Altså, i ordet korrupsjon så er det jo i definisjonen av det er jo at det er noe lovbrudd. Men jeg har jo en sånn teori på det da, at grunnen til at vi har så lite korrupsjon i Norge er at ting som er korrupsjon i andre land er lov her. Og da gjør man det jo her også, men det slår jo ikke inn på noen statistikk, for det er ikke noe lovbrudd. Jeg har jo tenkt tankene mine, altså, nå er jeg bare en vattnisse på det her, så jeg har ikke noe grunn, men det er bare magefølelsen min da. Om du, Erna får en ny stilling i FN nå, Jens har drevet NATO, så tenk på altså, hvor mye skattepenger har det gått for å være med på prosjektet for at de kom seg i posisjon. Altså, de to gamle ledere våre, så, altså, det er jo ikke liksom, evne til verdensledere vi snakker om her. Altså, de har styrt et land med 3 millioner skattebetalere, og vi har hatt en oljepumpe som gjør at de kan sløse vilt rundt, og hele folket har egentlig vært boka nikka og bare godtatt det meste. Så de har ikke vært i sånne mega store konflikter. Men hva har det egentlig kostet Norge, tror du, for at våre politikere får internasjonale roller? Ja, hvis du skal være litt kynisk, så kan du jo si at veldig mye av bistanden handler om akkurat det der. Og, ja, det jeg føler da. Ja, men det blir litt vanskelig å sette akkurat prislappen på hva...
Ja, men du har samme tanken der. Ja, jeg er ikke på jordet liksom. Nei, jeg skjønner hva du mener om at mye av pengebruken handler om og at de som forvalter pengebruken kanskje har lyst på en kul jobb i Brussel og sånn. Det er sikkert et element av det. Men er det stygt å kalle det korrupsjon? Det kan man jo kalle det, ja. Så det på en måte var normalt så er det jo mene vanlig å si at korrupsjon er jo det er korrupsjon hvis noe er ulovlig. Ja. Men det er jo over på det som jeg sa da, at det er ikke ulovlig å være snill. Nei, hvis det som er korrupsjon i andre land faktisk er lov her, er det da korrupsjon her? Mm. Noen ganger så er det litt sånn fin grense mellom det der, hva er korrupsjon og hva er å betale skatt? Mm. For hvis et norsk Telenor for eksempel har jo business i veldig mange land, ja. Også land hvor det er mye korrupsjon, mm. Og da er det liksom veldig rart dilemma, fordi hvis Telenor får beskjed om at her må du betale en skatt, hvis Telenor lurer seg unna det, mm. da er jo det krise. Mm. Det skal man jo ikke gjøre, det er jo det verste man kan gjøre. Mens hvis Telenor sier at her må du betale noen penger til meg, for å få en tillatelse, det er jo sånn korrupsjon ofte er, at man finner på en sånn form for tillatelse som innebærer at du må gi penger til politikerne for å få den tillatelsen. Ja. Men i mange land da, så er det jo litt sånn ullen grense mellom hva er egentlig en skatt og hva er en sånn korrupsjonsbetaling. Forskjellen er jo egentlig bare at en korrupsjonsbetaling som er nedfelt i loven, da er det jo en skatt, da kan man kalle det en skatt. Mm. Men det er ikke alle land som er så nøye på det skillet der da. Og der er vi med og deltar. Ja, og da er det jo litt vanskelig å være med på det spillet med å få noen tillatelse til å sette opp en sånn her basestasjon for mobilnett i Burma for eksempel. Ja. For hvis de kaller det en skatt og du ikke betaler det, så er det jo det er jo forferdelig. Ja. Men hvis det egentlig bare er en korrupsjon, hvis det er en korrupsjonssak, da skal vi jo ikke betale det, så... Ja. Så definere, ja. Ja, så de landene der, hvis de landene der bare er litt smartere og lovfester den korrupsjonen og kaller det en skatt i stedet for, så ville de fått inn mye mer penger. Mm. Nei, det med bistand og sånn, og politikere våre, så det er for en melig egen kake om det, eller korrupsjon, hva skal kalle det. Men jeg har jo ikke noe tall, eller det er bare magefølelsen min, sier at, liksom, at vi er med å støtte om det er i en krig eller om det er bistandsstøtte og sånne ting. Og så har du sånn Jensemann som bare sier yes, det gjør vi. Og så stiller han ikke noen kritiske spørsmål eller setter på noen byråkrater til å sjekke at penger går der de går, men setter seg selv i posisjon. Nå kjenner jo ikke han Jens, og ikke vet jeg på en måte hans forsvarsbakgrunn og utdannelse. Men jeg har liksom heller ikke noen magefølelse på at han er... At det liksom er en sånn førstevalg for å styre NATO her? Nei, altså, det er jo litt morsomt å så noen fant noen gamle avisutklipp fra Jens var 18 år og demonstrerte mot NATO og mente at Norge skulle ut av NATO. Så det er litt morsomt at han klarer å bli leder der. Men ja, jeg synes jeg har en sånn følelse at han kanskje er en av de mer nøkterne folka i Arbeiderpartiet. Altså, det var Han skrev en del om det, sa en del om det etter han gikk av som politiker, at for eksempel da det der miljøtemaet kom mer og mer opp, så var vel han av de som sto mer på det, at ja, vi trenger jo faktisk energiproduksjon, og vi kan ikke kutte ut oljen før vi har en enda bedre idé. Så jeg synes han var en bra stemme sånn sett. Da. Men ja, så nå slapp han jo, nå er han jo ferdig som skal han bli sentralbank, sentralbanksjef, så... Ja, igjen, så jeg har ikke noen mulighet til å uttale med maga. Altså, det er bare 10 ville hester som skriker stopp. Dette er noe gi deg. Han slapper jo unna NATO i en fin periode, da. En periode hvor NATO ikke ble så veldig innblandet i noen kriger, så vi fikk jo ikke helt sett hvordan han gjorde jobben der. Men... Igjen, jeg har ikke sånn kjempesterk mening om det der. Det er mulig at den sentralbankjobben nå er en lederjobb, og at du skal være leder for noen andre glupinger. Så ja. det var i hvert fall to andre kandidater der som kanskje hadde sterkere økonomisk bakgrunn.
Da, da skjønner jeg ikke at, at, at de kan gjøre et sånt valg. Og det, det er der jeg detter i den der byttehandel, korrupsjon, du klør meg, jeg klør deg. Altså, det, et eller annet må jo skjedde der, liksom. Ja, det, det tar seg jo dårlig ut når du ser han er så, så god venn med Jonas Gahr Støre, og, og alle land har jo egentlig en prinsipp om at sentralbanken skal være veldig atskilt fra, fra regjeringen. Mm. Men jeg vet ikke, det kan hende de vil ha han for at han er en god leder, da. Så han er sikkert veldig flink med folk, så, og jeg vet ærlig talt ikke helt hva... Jeg tenker kanskje noen kanskje overdriver litt viktigheten av arbeid i sentralbanken også. Men ja, ja, vi får, får se. Erna fikk jo noen jobb nå et eller annet i FN og vanngreier, havets et eller annet, tror jeg. Men når vi har vokst opp i Bergen, så vet vi hva havet er. Så, så vi har godt, godt skolert der. Ja, ja, nei, akkurat det, det har jeg ikke satt meg så veldig godt inn i, hva det skulle gå ut på. Nei, nei. Det har sikkert hun gjort. Snakk med havet. Jeg har skrevet litt om det havforskningsinstituttet i Trondheim. Oi, det er litt interessant. Det er spennende. De har jo, det er kjekt å forske på havet, liksom. Det høres så fint ut det. Mm, ganske viktig. Så de har bygget et sånn forskningssenter der. Det tror jeg var, det var vel en 10 milliarder for å sette opp det senteret. Men en ting som var litt morsomt med det, det var jo at grunnen til at det kostet så jævlig mye, det var at du skulle bygge et sånn gedigent basseng oppe på en av høydene rundt Trondheim. Hvorfor det? Jeg forsker på havet da. Oppe på et fjell? Ja, lager et jævlig stort svømmebasseng og hiver litt salt oppi det, så blir jo det på en måte havet, men... Så det var ikke en alternativ å bruke havet som lå der? Nei, litt for... litt for enkelt? Det var litt for enkelt, ja. Ja. Nei, så det... 10 milliarder? Ja, jeg tror det var det, altså. Nice. Og da var det til og med noen av... Det var en del fagfolk også som hadde jobbet med... Tidligere hadde jobbet med de problemstillingene som det senteret her skulle jobbe med, som mente at det... at det her er jo ting man ikke trenger å forske på engang. Så, ja. Nei, men ja, det får jeg sette meg litt mer inn i den saken. Jeg er spent å følge med på det fremover. Mm. Du hadde jo blant annet litt rand med... Det var noe... Var det ikke du som tok tak i det med at det var noe restaurering til å bygge i Oslo og Riksantikvaren, og så viser det at det kanskje ikke var verneverdig allikevel, eller ja, det, en liten brøler der, var det ikke det? Det var vel en del av det stortingstunnelprosjektet. Nice. Det startet jo først med at man skulle bare bygge en liten tunnel inn i... for saken er at man har jo en garasje under Stortinget, okay, og det er litt kronglet å kjøre rundt der. Inn i smågater i Oslo. Det er ingen som liker privat, å... Privatsjåfer har slett litt akkurat der. Ja. Ja. Og når i tillegg MDG trua med å stenge de ringene for trafikk, så da hadde jo Stortinget garasje. Da hadde du ikke kunnet kjørt inn i Stortingsgarasjen heller. Nei. Så var det en løsning å bygge en jævlig lang tunnel. Mm. Det skulle koste... Jeg husker ikke helt det. Var det 100 millioner, kanskje? Og så er det jo jævlig komplisert å grave i Oslo. Tenk hvor mye rør og ledninger og... Ja, og så er det blåleir i Oslo. Det er jo ja, helvete å drive og grave der. Så det gikk jo 3-4-5 ganger den kostnaden først, og så fant vi ut at de skulle legge på litt. Skulle pusse opp et av nabobygget som ble slukt inn i samme prosjektet. Og det bygget har jo faktisk vært inne i nå. Det er jo sånn Stortinget sine kontorer. Ble det fint, eller? Ja, det ble veldig fint det. Ja. Jeg har fått gått gjennom den berømte tunnelen nå, så okay, det var flott å være med på det. Ja. Men det var litt Vært morsomt. Fordi, ja, og det var også et sånt gammelt bygg som ble tatt fra hverandre med pinsett. Ja, som da var enormt ressurskrevende, og da til slutt så var det noen journalist, jeg tror det var Aftenposten, det har vært veldig flinke... Jeg har skrutt mye av et par stykker i Aftenposten. Aftenposten er fortsatt en avis, er det ikke det? Ja, den kommer ut, ja. Ja, ja, men tenk med VG og Dagblad, er Bambus mye av det? Ja, jeg må si med Dagblad, det er et par ganger så ser jeg folk tuller med at er dette samme redaksjon som Se og Hør, eller? Ja. Det er sånne ting som folk kan finne på å skrive. Ja. Og det som er morsomt er at det er det. Det er det, ja. Ja, men da har du spart litt penger, da, slått sammen. Ja. Ja, så... Og, ja, og hvis du ser en sånn stillingsannonse med å få jobb i Se og Hør, ja, det står ikke, her kan du få jobb i Se og Hør. Her får du jobb i Se og Hør/Dagblad, for det er det samme. Kjendistoffet i Dagblad, det skrives av Se og Hør.
Så det er sånn, det er veldig morsom greie hvor folk tror de er morsomme med å overdrive, og så er det det som er sannheten. Så ja. Men hva var det vi? Jo, vi var på hus, plukket ned med pinsett. Jo, plukket ned huset med pinsett, og så det ble jo kjempedyrt da. Det bidrar til at den der tunnelprosjektet sprakk med 10-20 ganger. Hvorfor plukket du ned med pinsett? Jo, for det var jo verneverdig. Var jo verneverdig, okay. sa Stortingets administrasjon. Mm-hmm. Så spurte journalisten ringte til Riksantikvaren og Byantikvaren og sånn. Journalisten spurte, kunne vi ikke fått en billigere løsning på det her? Mm. Så sjekket de litt i systemet sitt, og så sa de at du kan ikke se at det her var verneverdig helt tatt. Så det var det ikke. Nei. Det var bare en antakelse. Så da røkte jeg sikkert en 500 mil eller noe sånt på det. Da regner med at noen måtte stå til rette for det da. Ja, han måtte jo gå, han Ole Mikk Thommesen, som var vel stortingspresident, som var jo en av de... Sluttpakker? Jeg vet ikke om han fikk det. Jeg vet ikke om han fikk det. Nei, han måtte gå da, så han ble liksom syndebukken for det her. Ja. Selv om det kom jo frem at alle vedtak rundt der hadde vel vært enstemmig ja. I kommittéer med... folk fra de fleste partier. Synes du det er stortingspresidenten som drev med noen pendlere? Det var flott også, ja. Altså, den der forklaringen rundt at det var uklart. Altså, ja. Det er sånn, det er hakket under kongen, og så klarer jeg ikke å lese regelverket. Ja, det var morsomt. Ja, og Støre var jo så vag ut da dere pratet rundt dette der. Ja, og det... Jeg tror alle var vage, fordi de var litt... De skjønte at... alle partier var rammet av det her, så hvis man sa noe klart og tydelig her, så rammet man også sine egne. Ja. Og jeg reagerte litt på den, man må alltid reagere hvis det kommer veldig store sånn avsløringer rett før valget. Ja. Det må man være litt så skeptisk til. Og så det var jo det som skjedde her, det kom en uke før valget, ja. Med han Ropstad i KrF, det var jo det første sånn leilighetssaken. Som det tok seg jo ikke så veldig bra ut, og han innrømte jo etterpå at det her var bevisst triksing, for han hadde jo meldt flytting til foreldrene, og til og med fått betalt reiseregning til og fra. Hvis han skulle til Arendal eller Kristiansand, ja. Så fikk han penger for å reise hjem, for han bodde jo ikke der i hele tatt. Så det var jo veldig bevisst. Men jeg reagerte litt på at den nyheten kom rett før valget. Mm. Så du får liksom mistanken om at... kanskje de har holdt på en nyhet veldig lenge for å slippe det rett før valget. Er det litt konspirasjonsteori? Ja, ja, ja. Du blir kaldt det nå. Ja, blir det. Men det viste seg da at det var ikke det som var tilfellet, fordi, og det her likte jeg veldig, den framgangsmåten her, fordi Aftenposten lot det gå 2 dager, og på Twitter, du vet, folk fra alle partier, Twitter kokte jo med vitsing rundt det her, ja. Hvor forferdelig det her var, hvor idiot han var, og nå må ingen stemme på KrF lenger. Og så gikk det 2 dager, den der Twitter-mobben hadde rast fra seg, så begynte det å slippe liksom en ny sak hver eneste dag. Da var det en fyr i SV som hadde eide leilighet i Trondheim og Oslo, samtidig som han fikk stortingsleilighet i Oslo. Da var det SV, og så var det Arbeiderpartiet som hadde en sak, Høyre hadde en sak, så alle partier var jo rammet der. Så det var ikke noe sånn for å manipulere, for å gå etter KrF. Ja. Det viste seg at alle hadde en sånn. Men det som var, hvis de hadde slippet alle sakene samtidig, så ville man ikke fått den der kritikken de første dagene fra de andre partiene. Og det, sånne ting synes jeg er veldig morsomt, hvis du både kan kombinere sløsing og hykleri. Hykler, ja. God gamle hykler, ja. De to tingene til sammen er en jævlig bra kombinasjon. For da kunne du jo se dag 1 hvordan folk fra Høyre, Arbeiderpartiet, SV rakka veldig ned på Ropstad hvor forferdelig det han hadde gjort var. Og så kom det 2 dager etterpå at kompisen der hadde gjort akkurat det samme. Nei, ikke sant. Mm. Det tragisk. Tror du fundament i sløseri er en politisk sykdom? I fare for å være politisk korrekt eller på en måte nå CO2-mål eller ditt, eller, altså, hvor er det da sløsere kommer fra? Når ble dette en norsk greie? Det er jo sikkert alle mulige land som har problemer med det, nå klarer jeg ikke å snakke lenger. Nei.
Men vi har nok mer av det i Norge siden vi har så mye penger. Vi har oljefondet som har en, det blir en sånn, det blir sånne lekepenger som kan bare tappe ut fra. Så vi har nok mindre grad hvis vi sammenligner med tyngdekraften da. Vi kan ikke bare føle at vi skal fly opp i taket her, for det tyngdekraften drar oss ned. Ja. Og sånn er det jo litt med privatøkonomien vår også. Vi kan rote det til litt med kreditkort og ta av på den måten, men du lander det på bakken igjen etter hvert. Da. Ja. Mens politikerne har ikke den mekanismen i hele tatt. De kan bare bruke så mye de vil, fordi de kan, hvis du går på en smell, så er det bare å øke skattene eller ta for oljefondet. Og hvis det ikke det funker engang, så kan du bare si opp det. Da kan du bare slutte som politiker og gjøre noe annet. Hvis du hadde fått økonomiske problemer, du kunne ikke bare gått fra det. Så da, de har ikke den tyngdekraften som vi har, som drar oss ned på bakken igjen. Så da blir det veldig fristende å ignorere det. Det er fristende å bare kose seg med forbruk, og så kjøper man seg veldig mange gode venner. Ja, det blir en lek. Og det her er et sånt prinsipp som det var en forsker som, i økonomi som fikk Nobelprisen i økonomi her for en gang på 70-tallet, snakket om den der dynamikken i det at hvis jeg klarer å ta litt penger fra jævlig mye folk, ja, og så la oss si at jeg tar 10 millioner fra, eller jeg tar 2 kroner fra hver nordmann da. Ja. Ingen kommer til å merke det, ingen kommer til å klage over det, for det er så lite på hver enkelt. Men da har du 10 millioner kroner, og så kanskje sløser du bort halvparten, har du igjen 5 millioner. Da kan du jo funde en liten gruppe med folk som kan være veldig hissige og være veldig påståelige om at det her er veldig god idé. Ja. Fordi de får lønnen sin fra de 5 millionene. Så det skaper en sånn veldig ubalanse. Det lønner seg alltid for politikere. Ta litt penger fra mange og gi til noen få. Mm. Fordi da skaffer du deg noen støttespillere. Så da har du kjøpt deg en, da kan du lage en sånn liten tenketank eller en liten forening med en 3-4-5 stykker som skriver kronikker og er veldig aggressiv på Twitter om at han politikeren vi fikk penger fra, han er en kjekk kar, han må dere støtte også, og kanskje vi trenger enda mer penger. Og de som har betalt for det, de har ikke tid til å klage for de 2 kronene der. Nei, du må opp på morgenen og jobbe, og du har... Ja, selv om samfunnet da har jo tapt på det. Ja. Og det prinsippet der, det forklarer kjempemye i økonomien. Det forklarer antagelig hvorfor ingen pengebruk noen gang stopper. For jo med en gang du begynner å bruke penger på noe, så har du folk som tjener penger på det. Du må ansette noen for å... Altså hvis vi skulle bruke penger på å grave høl i en sandkasse, liksom, og en annen skulle få betalt for å tette igjen det hølet, du skjønner, jeg bare finner på en hel meningsfull oppgave, så har du 2 stykker som da har det som jobb, og hvis noen foreslår å slutte med det, så vil jo de protestere. Det er noen sirkel, og det er nok det som er mekanismen som gjør at sløsingen fortsetter. Da. Så med mindre alle de som betaler litt penger, klarer å samarbeide med en felles front mot det her, så kommer det nok aldri til å stoppe. Det skjer ikke før vi er så blakke at det blir vondt. Vi ligger liksom sånn, vi i Norge, vi har det akkurat så godt, så vi kan på en måte sitte og klage litt til hverandre, men det er ikke nok til at vi går på gata. Ja, riktig. Så nå har jeg klart å samle litt oppmerksomhet rundt det, men nå på en måte ikke, hva er neste steg da? Skal jeg organisere noen demonstrasjoner foran Stortinget. Jeg har på en måte ikke tatt det så langt. Kanskje, og jeg vet ikke helt hva jeg skulle gjort med det. Eller. Nei, men det er jo også veldig sånn, jeg setter veldig pris på at du har gjort denne jobben du gjør, og at du har offret så mye av tida di for demokratiet som jeg lever i, og unga mine skal leve i. Så du er jo en varsler, selv om ikke du får advokat-fi for det. Det burde jeg ha fått, ja. Nei, men det blir, ja. Hvis jeg skal prøve å starte nå, få statlige penger for det, det blir litt vanskelig, tror jeg. Sånn, det er vanskelig å forklare. Møte litt politisk motstand. Ja. Nei, så nå, riktig nok nå har staten, direktoratet for økonomiforvaltning, de har startet en gruppe som egentlig driver med det samme arbeidet som jeg gjør. Yes. Så det var noen som omtalte lederen her som sløseriombudskvinnen. Ja.
Så jeg burde komme og snakke med de. Jeg har ikke sett hva de har gjort enda. Det er mulig de skriver noen rapporter, og jeg håper det kommer noe bra ut av det. Men de skal nå kartlegge mulig sløsning og prøve å få slutt på det. Så, mulig løsning, ja. Grab on. Ja. Nei, men det vi kan gjøre, altså vi følger Facebook-siden din, Sløserobomannen, og så engasjere oss. Det begynner med å engasjere seg og bry seg. Ja. For jeg vet i hvert fall at unga mine skal jo vokse opp i det samfunnet etter meg. Og forhåpentligvis kanskje få inn barnebarn. Så det er jo veldig viktig det å drive med. Og en ting jeg har merket, jeg har ikke oppskriften på hvordan man løser problemet, men jeg har merket at det er faktisk ikke så lang vei i Norge å få snakke med politikere og sende en mail eller melding på Facebook, så de kan svare. Og jo oftere de hører det at man faktisk er opptatt av sløsing, så kanskje det blir noe de bryr seg om. Ikke bare, jeg tror ikke velgerne er så dumme at de lar seg egentlig kjøpe så billig. Så jeg tror det er et stort potensial for en politiker som kan være ansvarlig. Ja, og i ytterste konsekvens så blir det jo oss som er på en måte stemmekveget dem, så får vi kanskje lavere skatter eller lavere strømregninger hvis vi gidder å engasjere oss. Ja. I verste fall, så ja. Får vi litt bedre. Ja, så jeg prøver jo med Facebook-siden med å dekke. Jeg tenker jo, la oss først kutte ut sløsninga. Ja. Da får du litt mer handlingsrom, noen hundre milliarder som jeg mener man lett kan spare. Ja. Så får du etterpå bestemme da, skal du bruke det til å gi mer til velferdstilbud, eller skal du bruke det til å på en måte betale for at du skal stoppe med olje hvis du er veldig opptatt av det, eller senke skattene da. Mm. Så jeg tenker liksom, nummer en, kutt sløsingen. Det burde alle være enige om. Ja. Så etter det jeg har gjort, så kan man jo fordele det på forskjellige måter. Kan man krangle om det da? Ja, for slutt å sløse, det kan vi alle være enige om. Burde ja, vært. Burde være det. Ja. Så ja, så får man, jeg er jo kanskje på det siste nevnte da, at jeg synes vi kunne betalt litt mindre skatt. Ja. Men jeg synes jo, jeg har jo mye mer respekt for, jeg har jo veldig respekt for eksempel Arbeiderpartipolitikere som sier at vi skal kutte sløsing fordi vi tross alt har nytte av bra velferdstilbud. Det setter jeg mye mer pris på enn de som bare spiller ut penger. Mm. Du, utrolig hyggelig å få hilse på deg. Setter veldig pris på at du tok deg tid. Takk for at du fikk komme her på Valentine's-kvelden her. Nå sitter vi, ja, har du ikke... Jeg er skilt, jeg vet. Har jeg laget dårlig stemning hjemme nå? Ja, men da fikk du noen å være sammen med på Valentine's. Ja, da. Så det var koselig. Ja. Beklager, det var jeg ikke greit. Nå, det var vel jeg som foreslo den tiden her, så ja, jeg får dra hjem og beklage til dama her nå. Men, ja. Velkommen tilbake når du vil. Hvis du har noe på ordet og har lyst til å treffe noe av publikum her, så har du noen saker, så er det bare å si fra. Så har du åpen invitasjon. Det dukker nok opp mer ting å snakke om. Supert. Takk for at jeg fikk komme. Tusen takk for at du kom. Alle episodene til Nordpodden ligger gratis og ikke minst usensurert på Spotify. Gå inn og følg Nordpodden på Spotify.